Ja, da er det bare å si hjertelig velkommen til klimafrokost igjen. Og denne gangen så er det en heldigital, simpelthen fordi at det stedet vi skulle hatt arrangementet, der er bemanningen tatt ut i streik. Men det betyr også at det er mange med fra hele Norge, og det er trivelig. Så mitt navn er Anne Hjortveit, jeg er nestleder i Norsk Klimastiftelse, som er Norges grønne tankesmie. Det er mange påmeldte i dag. Tusen takk til alle sammen som har meldt seg på for å lære mer om dette temaet, og til innlederne som kommer for å gi oss både et kunnskapsgrunnlag om energisituasjonen i Europa, og også belyse denne problemstillingen. Bør Norge omfordele deler av den krigsrelaterte superprofitten, og bidra til at et Europa i krig og klimakrise kan få ytterligere fart på utbyggingen av fornybar kraft? Et vanskelig spørsmål for mange, ikke så vanskelig for alle andre. Men før vi går i gang, tusen takk til vår samarbeidspartner som er Kavlifondet, som har bidratt til at vi siden 2014 har kunnet invitere til klimafrokost. Så er det sånn at i dag har vi muligheten til å stille spørsmål underveis, også fra dere som er med digitalt. Rett og slett send meg en e-post underveis, jeg følger med fortløpende, og det er annehjortveit@klimastiftelsen.no. Og det står også i den mailen dere har fått et par ganger i dag. Litt mer om temaet. Russlands angrepskrig på Ukraina og den russiske manipulasjonen av gassmarkedene gjorde jo at Norge i fjor, i 2022, tjente rundt, veldig rundt regnet, 1000 milliarder kroner ekstra på salg av olje og gass til Europa, sammenlignet med året før. Og det er jo grovt sagt overføringer fra europeiske husstander, husholdninger, og fra næringslivet, som har betalt ekstremt mye mer enn de pleier for gassen, og som da har gitt Norge denne enorme inntektsøkningen. Og da melder jo spørsmålet seg, ville det vært rimelig om Norge viste noe vilje til å omfordele deler av denne krigsrelaterte profitten med et Europa som står i krig og klimakrise, og der noen land bærer en større byrde enn andre land, ikke minst i forbindelse med krigen. Så var det jo sånn at Norge bestemte seg for i februar for å gi 75 milliarder kroner til Ukraina over 5 år. Men utover det så er det vanskelig å se at Stortinget har vist noen vilje til å se på hvordan man kan bruke de enorme ekstrainntektene fra gassen. Så hvor stort er da behovet for investeringer i europeisk energisektor? Og hvilke tiltak og prosjekter kunne vært aktuelle å bidra med gjennom ved de ekstraordinære midlene? Og for å kunne diskutere alt dette her, så trenger vi jo da kunnskap om energisituasjonen i Europa, og hvilken energiomstilling Europa skal igjennom for å frigjøre seg fra Russlands energieksport, og for å nå egne klimamål også. Europa trenger mye mer fornybar energi fort. EU-landene og Europaparlamentet har blitt nå enige om å binde seg til å øke andelen fornybar energi til minst 42,5%, og det innen 2030. Det er jo under 7 år til. Og hvordan ser energimiksen ut i Europa nå? Hvor stort er behovet for fornybar kraft? Og hvilke hovedutfordringer står Europa overfor når det gjelder sin energiomstilling de neste årene? Og til å svare på alt dette vanskelige, så har vi fått med oss en veldig flink mann, Kjetil Fodstad. Du kan komme opp her, du. Du er jo strategidirektør i Statkraft, så velkommen til deg. Tusen takk. Dette er jo spørsmål som dere i Statkraft jobber med hele tiden. Dere har oversikt. Dere er jo også en stor aktør i Europa. Så du skal rett og slett fortelle, svare på de spørsmålene jeg har stilt nå, sånn at vi alle sitter igjen med et kunnskap som gjør at det er lettere for oss å gjør oss opp meninger om de vanskelige problemstillingene som vi har trukket for denne klimafrokosten. Så takk for at du kom, og ordet er ditt. Tusen takk for invitasjonen. Så jeg skal prøve å ta oss gjennom dette store temaet. Så jeg kan starte bare helt kort med hvor Statkraft står i det. Fordi det er også relevant. Vi står egentlig midt i denne energiomstillingen selv. Kartet her viser hvilke land vi er aktive i, og som dere ser, så har vi en stor aktivitet i Europa, og vi er allerede den største fornybare energiprodusenten i Europa. Og vår visjon er å fornye verden med ren energi. Og det gjør vi etter 4 pilarer for det arbeidet. Det ene er knyttet til fleksibilitet. Den andre er vekst i sol og vind og batterilagring. Og der har vi satt høyere mål for veksten der. Så vi skal ha en såkalt run rate på 2,5 til 3 gigawatt per år. Altså utvikle 2,5 til 3 gigawatt per år i 2025.
Og det ikke lenge til, så vi altså kjenner på disse utfordringene, men også de mulighetene, kjenner dette på pulsen. Så har jeg tredje pilaren er innenfor markedssida, grønne markedsløsninger til kunder, og den fjerde er å skalere nye energiteknologier. Så vi står midt i dette, kjenner det på pulsen. Så litt om konteksten. Vi må ta den inn. Vi står på mange måter ved et tidsskille. Så fram til krigen, Russlands invasjon i Ukraina, så handlet det veldig mye for Europa om klima. Det var grunnen for energiomstillingen. Men med krigen så har rimelig og sikker energitilgang blitt en hovedprioritet og en ekstra kraft i energiomstillingen. Så man kan si at sikkerhet og energisikkerhet har blitt en ekstra driver for dette. Og kommer tilbake til også hvordan det da har økt målene, økt farten. Men geopolitikk, både Russland og Ukraina, men også USA, Kina, kan også få andre utspill, eller få andre virkninger. Så det foreløpig ser vi at det er en ekstra driv, men det ligger også en risiko i at økt geopolitisk spenning, deglobalisering av verdikjede, kan potensielt også bremse farten i energiomstilling og gjøre den dyrere. Men foreløpig økt drive for energiomstillingen på grunn av energisikkerhet som nytt på agendaen. Så over til Repower EU-planen. Så som følge av Russlands invasjon av Ukraina, lanserte EU Repower EU-strategien bare uker etter invasjonen. Og Repower EU er enkelt sagt en enda mer ambisiøs plan for energiomstilling enn den opprinnelige Fit for 55-strategien. Og Repower EUs mål er å gjøre EU helt uavhengig av russisk gass innen 2030, samtidig som utslippene kuttes til 55% fra 1990-nivå. Og planen bygger på tre pilarer: å diversifisere gasskjøp, akselerere fornybar energi og å spare energi. Og rett før påske så ble det som nevnt enighet i EU om å styrke fornybarmålet til 42,5%. Så hvis vi ser på utviklingen, så har EU sitt 2030 fornybarmål gradvis økt over tid. Så fra 2018 og til formelt gjeldende til i dag, eller i dag er 32% målet, foreslått i Fit for 55-pakken, lansert i 2021, det var 40%, foreslått i Repower EU i 2022 var 45%, og nå enighet i mars om 42,5%. Så må det også gjennom en formell prosess før det er det bindende målet. Men det er en enighet om dette. Og hvis vi da ser på hvor står vi i dag, så ser vi her at målet er 42,5. I dag har vi 22%. Så vi ser at vi skal nesten doble fornybarandelen fram til 2030. Så det er jo en enorm oppgave. Og utrolig spennende. Så EU nådde sitt 20% fornybarmål i 2020. Og som nevnt, fornybarandelen i fjor den var på 22%. Og nå er det 7 år da, til å nesten doble dette til 42,5%. Og kraftsektoren den blir viktigere og viktigere fremover for å nå klima- og fornybarmålene. Fordi fornybarandelen i kraftsektoren må øke, og den fornybare kraften den må brukes for å nå målene også i de andre sektorene gjennom elektrifisering og grønt hydrogen. Så bygg, industri, transport. Så kommer det en del slider fra det Statkraft sitt eget lavutslippsscenario, der vi jobber med disse spørsmålene egentlig på global basis fram til 2050. Så dette er vår årlige analyse av verdens energi fram mot 2050. Scenariet tar utgangspunkt i en utvikling av kjente teknologier og bygger på Statkrafts egne globale og regionale analyse. Og for å fase ut russisk gass og kutte utslipp, er det behov for betydelig elektrifisering av forbruk. Med varmepumpe i bygg og industri
i bygg og industri, elektriske kjøretøy og bruk av hydrogen i industrien. Så vi ender opp med mer enn en 50% økning i kraftetterspørselen fra i dag og til 2030 i Europa. Og som vi ser på grafen nå, den største endringen er for industri og hydrogen. Og her så ser dere den historiske kraftproduksjonen fordelt på teknologier og land til venstre, og Statkraft sine egne analyser av 2030 til høyre. Og som dere ser, så er utgangspunktet og utfordringene unike for hvert av de europeiske landene. Så jeg har bare tatt fram noen store land, Tyskland, UK og Spania som eksempler. Så i 2030 lavutslippsscenariet til Statkraft, så kommer rundt 2/3 av kraften fra fornybare kilder. Og dette er rimelig tråd med Repower EU-ambisjonen på 69%. Og som dere ser, så blir både e-kraftmiksen forskjellig fra land til land, og den kommer til å bli forskjellig. Og dette skyldes jo delvis de underliggende sol- og vindressursene, men også politiske prioriteringer. Som eksempel så vil jeg se at av grafen til høyre, så antar vi mye mer havvind i UK, mer sol i Spania, og Tyskland ligger et sted midt imellom. Og sånn ville vi også sett hvis vi gikk inn i flere land. Så det er viktig å ha med seg da at utgangspunktet og også en realistisk utvikling er forskjellig i de ulike land, også ut fra landenes forutsetning, geografi. Ja. Så omstillingen, når vi nå går fra venstre til høyre graf, sammen med økt behov for kraft for å kutte utslipp i de andre sektorene, gjør at Europa trenger en massiv og rask utbygging av fornybar kraft. Så vi ser da at sol- og vindkapasiteten historisk har vokst. Energiomstillingen i EU, den er da allerede i gang, sånn som vi ser. Med en kraftig vekst i vind og sol, foreløpig havvind en relativt liten andel, men den forventes å vokse raskt. Og selv i ekstremåret 2022 satte EU nye rekorder i sol og vind, både kapasitet og produksjon. Men dette tempoet i veksten, det må firedobles for å nå EUs 2030-mål. Så Repower EU, det innebærer taktskifte i fornybarutbyggingen, som vist her. Og hvis disse 2030-målene skal nås, så må da, som sagt, kapasitetsveksten bortimot firedobles, sammenlignet med gjennomsnittlig vekst fra 2010 til 2021. Så har vi da i lavutslippsscenariet sett på hvilke effekter Repower EU-målene vil ha. Så vi ser da at sol, vind og varmepumpe, det er nøkkelteknologiet i Repower EU-planen. Så for solkraft så anslår vi i lavutslippsrapporten 2022 en årlig vekst på 33 gigawatt i EU fram til 2030. Det er 3 ganger av veksten i 2010 til den årlige veksten i 2010 til 2020. EUs nye mål nå er på 49 gigawatt. Vi har sett på dette, hvis vi da bruker metodikken vår, forutsetningen vår i lavutslippsrapporten, ender vi på 50 gigawatt, altså at vi når EU sitt mål for sol. For vind så er anslaget før krigen, det var på 18 gigawatt. EUs oppdaterte 2030-mål er på 32 gigawatt, og våre anslag i lavutslippsrapporten 2022 er på 25 gigawatt. Og lang planleggingstid, stedvis stor lokal motstand, gjør at vi tror det kan bli vanskelig å komme helt i mål for vindkraften til 2030. På varmepumper så anslår vi 20 millioner nye varmepumper. EUs mål nå er 30 millioner nye varmepumper. Og vår oppdaterte analyse viser at EU kan nå dette nye ambisiøse målet og dermed akselerere elektrifisering av oppvarming. Jeg har vært litt inne på det allerede, men skal si litt mer om utfordringer.
Så for å fase ut russisk gass i Europa og for å nå klimamålene, så må hastigheten for bygging av fornybar energi og effektiviseringstiltak øke kraftig. Det betyr at omstilling blir ikke bare enkel. Så det krever blant annet at den får en fortgang i konsesjonsprosesser for sol- og vindkraftprosjekter, men også av industriprosjekter knyttet til omstillingen. Og som nevnt, forløpig så ser vi at geopolitikk egentlig bare har vært en ekstra drivkraft fordi du har fått sammenfall i målsetning mellom energisikkerhet og det å nå klimamål. Men det finnes også en usikkerhet her fremover. Hvilken innvirkning vil geopolitikken ha på utviklingen? Og litt knyttet til dette, så kan vi på en måte si at vi går fra et fossilavhengig til et metallavhengig energisystem når vi går inn i energiomstillingen. For hvis Europa skal klare omstillingen, så krever det verdikjede som er bærekraftig å fungere, der ting ikke stopper opp, slik de har gjort mange steder de to siste årene. Og etterspørsel etter en del metaller forventes å øke med energiomstillingen. Metallet det er kritiske for blant annet bygging av vindparker, solparker, batterier, elbilmotorer og kraftnett. Så i lavutslippsrapporten 2022 så vi en del, hadde vi et eget kapittel på dette og så på dette med tilgjengelige ressurser, produksjonskapasitet, påvirkning av metallet for sol- og vindkostnader og forventet vekst i etterspørselen. Og generelt så ser vi ulike typer risiko knyttet til de ulike metallene, men vår analyse viser at det generelt er mer enn nok ressurser tilgjengelig globalt for å dekke etterspørsel knyttet til energiomstillingen. Men lang ledetid for ny produksjon kan gi volatile priser de neste årene, men trolig ikke nok til å bremse omstillingen. Men derimot så ser vi i dag at gruvedrift, prosessering, raffineringskapasitet er konsentrert i noen få land, sånn som dere ser her på sliden, og ofte med problemer knyttet til bærekraft og menneskerettigheter. Og dette øker jo risikoen i verdikjeder. Og det skaper et behov for å bygge ut mer bærekraftig gruvedrift, prosessering, raffineringskapasitet, som er mer geografisk spredd. Og EU har derfor kommet med en ny strategi for å sikre mer diversifisert produksjon, inkludert lokal produksjon i Europa. Dette er mulig, men det vil ta tid å bygge opp. Så det er viktig å ha med dette aspektet også, når vi ser på hva er det som kreves, og hva det vi kan møte av utfordringer og flaskehalser. Men som sagt, vi mener det er nok ressurser. Så til de utfordringene vi kjenner på kroppen, og som vi mener ser som de viktigste her og nå, knyttet til utbygging av sol- og vindkraft i Europa i dag. Og vi har gjort en litt grunnligere intern analyse av dette, og dette er en enkel sammenfatning av dette. For utbygging, det må gå på skinne, og det må gå i et mye raskere tempo enn før. Og våre observasjoner, det tilsier at begrensninger i kraftnett, sammen med konsesjonsbehandling, er de to største barrierene for en raskere utbygging av sol- og vindkraft i Europa i dag. Dette kan vi også kjenne igjen hjemmefra, også fra Norge. Og vi ser det også, men også andre barriere vi opplever i flere land er knyttet til tilgang til areal. Og dette er et større problem for vindkraft enn for solkraft. Og vi ser at kostnader har gått opp for en del komponenter de siste årene. Tilgang til kvalifisert arbeidskraft, vanskelige auksjonsbetingelser, og så videre. Og også nevne dette med tilgang til land, og også lokal motstand, som vi også kjenner igjen herfra, fra Norge. Generelt, som dere ser på sliden her, så er det naturlig nok bedre solressurser sør i Europa, og her blir solkraft billigste teknologi, mens i Nord-Europa er det bedre vindressurser, og landbasert vindkraft er typisk billigst. Vind og solkraft i Europa komplementerer hverandre til en stor grad. Det er mer vind når sola ikke skinner, og omvendt. Og et godt utbygd nett i Europa kan bedre utnytte ressursene i ulike geografiske regioner, og dermed redusere omstillingskostnadene, samt øke fleksibiliteten i systemet. Så da skal jeg gå inn for landing, men
kort oppsummering. Så for å nå EU sine 2030 klimamål uten russisk gass, det ambisiøst, men vi mener det mulig. Og så nummer en, det krever en rask utbygging av ny fornybar kapasitet med solkraft og landbasert vind som de største teknologiene. Så da altså en firedobling av veksttakten her. Direkte bruk av strøm for å kutte utslipp i industri, bygg og transport, det den mest kostnadseffektive måten for de fleste bruksområder sammen med energisparing. Nummer tre, umodne teknologier og umodne markeder som utslippsfritt hydrogen trenger betydelig støtte og gode rammebetingelser i staten for å bygge markedene og skape etterspørsel. Mens nummer fire, for modne teknologier vil høy CO2-pris og velfungerende marked være mest effektivt for å drive omstillingen. Her ser vi at hovedutfordringen ligger i praktisk gjennomføring med nettilgang og raske konsesjonsprosesser som er svært viktig. Så det var det jeg hadde tenkt å si om dette store temaet. Ja, tusen takk skal du ha. Dette er svære greier, rett og slett. Det er kommet inn et par spørsmål her. Det gjelder dette med energieffektivisering, som du så vidt var inne på. Ja. I hvilken grad kan det være med på å hjelpe oss å nå, eller hjelpe Europa å nå 2030-målene? For enøk er jo ofte det som er minst konfliktfylt, da. Ja, nei, men det er absolutt en del av løsningen. Og det er jo generelt, så er det ikke sant, det er ikke én silver bullet. Det er summen av alle de gode tiltakene. Så enøk er absolutt en viktig del av det. Og så nevnte du mange problemer eller utfordringer da. Grid, konsesjonsbehandling, og ikke minst dette med konsesjonsbehandling. Det tar jo så lang tid ofte. Heldigvis kan man si, fordi at det er et veldig viktig demokratisk ja. Element i de prosessene. Men merker dere, eller er det... Er man på gang til å tenke at dette må skje fortere, at befolkningen også skjønner det? Politikere skjønner jo det. Det er bare å se på tallene. Skjønner det, og EU er jo også veldig tydelig på det, at dette må gå fortere. Det ser du jo, og du ser jo også det i landet. Men det er ekte dilemmaer, det er ekte spenninger, og det er jo også noe, det er på mange måter naturlig. Når du har et taktskift, så vil du møte nye ting. Det er ikke business as usual. Dette er en helt ny butikk. En helt ny takt, og da vil vi møte utfordringer. Men det er jo bare ved å sette høye mål, så ser du disse gapene, og da kan du gjøre noe med dem. Jeg tror det er sånn vi må tenke om det. Men det er ikke lett. Nei. Nei, det er jo ikke noe som er lett i våre dager, sånn sett. Og så er det dette med penger. Ja. For du nevnte flere utfordringer og så videre, men står det nok mennesker klar, eller investeringsmiljøer, eller utilityene og så videre, står de klar til å finansiere dette? Jeg tror for de modne teknologiene, som sol og onshore vind, ja. så vil jeg si ja. Gjelder det alle land i Europa, i EU? Eller gjelder det mer de store, kanskje mest velstående landene? I hvert fall hovedsvaret vil være ja. Ja. Tenker jeg på modne teknologier. Har du velfungerende markeder, så er det investorer her. Men Du vil jo se også ting som skjer der. Vi har jo sett auksjoner også i Spania som var undersubscribed. Så er det veldig spennende å se hva skjer i neste fase. Så det er klart det vil være noen humper i veien her. Det er helt sikkert. Og det har det jo vært når det gjelder energiomstilling hele veien, ja. For å si det mildt. Men du sa at det er vanskelig å nå 2030-målene, men at det er mulig. Hva tror du? Jeg tror det er viktig å sette høye mål, og det er jo ingen tvil om hva vi må få til. Og så må vi bare få det til så raskt som mulig. Vi tror nok at det kan være at du når målene litt senere. Mm. Det kan skje. Men uansett så er det jo ingen... Så må ikke det gjøre at du slapper. Snart tvert imot. Det må gjøre at du skjerper deg. Men vi tror nok at det kan være at man når målene litt senere. Men det er ikke det vi bør jobbe for.
Tusen takk skal du ha. Heldigvis så blir jo du her i studioet vårt, sånn at skulle dukke opp flere spørsmål til deg enn de jeg kom med nå, så kan det være med hanker deg inn igjen på slutten av denne klimafrokosten. Så da kan du bare gå og sette deg. Tusen takk skal du ha. Det er så få her i dag, så vi kan liksom ikke ha noen stor applaus. Men vi får tenke på at du takker for at du var her i hvert fall. Takk skal du ha. Supert. Så er det jo sånn at i fjor høst så skrev Lars Henrik Paarup Mikkelsen, som er daglig leder i Norsk Klimastiftelse, han skrev et politikknotat som han kalte for «Høyprisregel for statens petroleumsinntekter. Slik kan Norge omfordele ekstraordinær superprofitt fra olje og gass». Og i notatet så presenterte han konkrete forslag til omfordeling og hva pengene kan brukes på. Men mye har jo faktisk skjedd på få måneder siden notatet kom ut, men det er fremdeles krig og klimakrise i Europa. Så Lars Henrik skal gå gjennom en oppdatert prognose og et oppdatert forslag nå. Du kan jo bare komme her og stille deg sånn. God morgen. Europa er fremdeles i krig og klimakrise. Sånn kan den norske superprofitten få fart på den grønne omstillingen. Og vi så at det trengs virkelig mange gode hjelpere her. Så da sier jeg bare, vær så god, Lars Henrik. Tusen takk. Ja. Hvis man ser tilbake på 2022, så er jo kanskje det året som norsk oljerikdom ble veldig eksponert for omverdenen. Mens resten av verden, de opplevde at galopperende energipriser, de skapte store problemer for hardt prøvede offentlige budsjett. Så så vi at i Norge at inntektene de nådde rekordstore nivå. Så Europa og verden i stort de ble på mange måter fattigere, mens Norge de ble rikere. Og dette her det legges også merke til internasjonalt. Her har jeg samlet noen overskrifter fra det siste året fra de største internasjonale avisene. Og man ser at man stiller spørsmål, og man informerer om at her er det et annerledes land som tjener uhorvelig mye penger i lys av en krig- og energipriskrise. Politisk i Norge så har det, som har blitt nevnt, ikke vært like mye debatt. Det har vært liksom, anslag til noe debatt, og vi har forsøkt oss litt. Men politisk så har det, som det ble sagt, ikke vært den veldig store debatten om hvordan skal vi forholde oss til disse ekstraordinære inntektene som Norge har hatt. Og særlig ikke etter at Stortinget ble enige om at man skulle sette av 75 milliarder kroner til Ukraina fordelt på 5 år. Og det å tenke større, det å tenke mer prinsipielt om denne superprofitten, det har egentlig, i alle fall de store partiene, blitt slått kraftig ned på. Og det er egentlig litt synd. Men desto større og viktigere grunn for at oss utenfor Stortinget ikke gir slipp på dette temaet, men faktisk minner om at det vi opplevde i fjor, og kanskje kom til å oppleve også til dels i år, det er utenfor det vi har opplevd tidligere. Så den superprofitten den er så høy at den fortjener mer oppmerksomhet. Og resonemangene i dette innlegget her, de bygger veldig mye på det notatet som Klimastiftelsen går ut og som jeg skrev før jul. Men jeg kommer også til å gå litt mer i dybden på hva jeg tror vi kan bruke pengene på, eller hvordan vi kan rigge dette til. Men la oss starte helt overordnet, og begynne med det som er på en måte krigens realiteter. Og la oss begynne med Norge. Olje- og gassektoren er jo en syklisk bransje, og vi lærer jo i Norge at det går opp og det går ned. Fra pandemi til vanvittig profitt som i lys av krigen i Ukraina. Går vi tilbake til 2000-tallet, når vi akkurat hadde begynt å sette inn pengene på oljefondet, så ser du at ja, vi har 200 milliarder kroner et år, 100 milliarder et år, 500 milliarder et år, men vi har ikke vært i nærheten av de inntektene som kom inn i 2022. Og ifølge nysaldert statsbudsjett for 2023, så var inntektene i fjor, statens inntekter, det var passert til 1300 milliarder kroner, og det er enormt stort tall. Krigens realitet for Europa, det er helt annerledes. Denne grafen her, den strekker seg fra starten av 2018 og frem til 3. kvartal 2022. Og den blå søylen,
den viser EU sin importkostnader av gass i denne perioden. Den gule linjen, det viser volumene, hvor mye gass var det EU har importert. Og den korte fortellingen, det er jo egentlig at etter liksom, fra høsten 2021, så har EU betalt mye, mye mer penger for stadig mindre gass. Den internasjonale energibyrået IEA, de la frem et estimat for hvor mye EU betalte i importert gass i 2022. I 2021 så betalte man ca. 120 milliarder dollar, og det hadde økt med mer enn tre gangen i fjor. Og det som er interessant i denne oversikten her, det er at Norge er altså det enkeltlandet som forsyner seg av den største enkelt, eller så har det på en måte tar det største kakestykket med 29%. Og hvis du da for enkelhetens skyld sier at en dollar er 10 kroner, så betyr det altså at 1300 milliarder kroner har gått fra bedrifter og husholdninger i Europa inn til Norge og den norske statskassen. Så er spørsmålet, og denne, i Norge så har det jo vært litt sånn debatt om, skal du kalle dette krigsprofitt, eller er Norge en krigsprofitør? For meg er ikke det så veldig, veldig viktig. Jeg tror fort at det blir en veldig sånn debatt der vi diskuterer ord. Men jeg tror uansett at vi må erkjenne at det å, altså denne sammenhengen mellom de ekstraordinære inntektene, at det kommer som følge av en krig i Ukraina, og at Russland før det også begynte å manipulere gassmarkene, det er på en måte et faktum. Og dette har jo blitt slått fast av faktisk.no, som faktasjekket dette tidligere i år. Det store spørsmålet er jo hvordan inntektene vil se ut i 2023. I statsbudsjettet for i år så er anslagen at vi vil få enda høyere inntekter. Det kommer mest sannsynlig ikke til å skje, fordi at vi ser at gassprisene har falt veldig mye. Oljeprisene har holdt seg relativt stabilt, så hva vi ender på i 2023, det er uvisst. Men at det kommer til å være en ekstra der superfritt, det tror vi kan legge til grunn, men hvor mye, det er vanskeligere å si. Og så er jo dette komplisert når man begynner å snakke om bruken av petroleumsinntekter. Norsk forvaltning av petroleumsinntektene, det har vært en vanvittig suksess. Ikke minst når du ser på hvordan andre land rundt omkring i verden opp gjennom tidene har forvaltet inntekter fra råvareproduksjon. Både med oljefondet og handlingsregel, det har vært en norsk suksesshistorie. Og i alle fall så lenge jeg kan huske, så har det alltid vært forslag i debatten om at kanskje vi bare bruker litt mer penger, vi ser hvor dårlig det står til med veiene våre, helsevesenet våre. Hvis vi bare øker oljepengebruken litt, så kan vi få gjort store endringer. Andre vil si at vi bør bruke det på investeringer, at det også har en lønnsomhet. Men jeg tror at vi skal være såpass ærlige og si at historien har gitt de som har holdt tilbake, og som har vært på en måte, tro mot på en måte, det finanspolitiske rammeverket, de har hatt rett. Og det er jo bare til å gå inn på NBIN og se på en måte tellefunksjonen til oljefondet, så ser du at inntektene her er jo helt vanvittige, og det fortjener egentlig politikerne honnør for. Og derfor så blir det veldig vanskelig når man skal begynne å diskutere hva om vi tenker annerledes om bruken av disse inntektene våre. Og jeg håper å si den historikken, historiske suksessen, den sitter godt i veggen i Finansdepartementet. Og uavhengig av hva regjeringen det er, så vil til hver tid sittende finansminister vil være en forsvarer av at man ikke tukler med systemet. Og derfor var det ikke overraskende at når Stortinget ba Finansdepartementet kommentere et forslag fra Miljøpartiet De Grønne om noen av disse ekstraordinære inntektene skulle gå til et fond til, som skulle tjene resten av verden, så ble det konstant avvist av finansminister Trygve Slagsvold Vedum. Han er da den høyeste forsvarer for det finanspolitiske rammeverket, som han kaller det for. Og så sier han også at det er en fare for at her kan også være en formålsglidning. Du kan si at her, akkurat nå, er det en godt argument for å tenke annerledes, men hva da i neste sving? Og at liksom, konsekvensene det kan være at finanspolitiske styringen det kommer ut av kontroll. Jeg mener likevel at det vi opplevde i fjor, det er så ekstraordinært at vi er nødt til å stille spørsmål, er det riktig at alle de inntektene skal settes inn på fondet? Samtidig
så er det viktig også at vi ikke på en måte gjør dette til et enkeltstående stønt som ikke står seg. Vi må tenke prinsipielt, og vi må tenke på en måte en alternativ rigg som på en måte respekterer også den suksesshistorien som oljefond og handlingsregel har vært, og forhåpentligvis skal være også i fortsettelsen. Mitt forslag har vært å se til EU som, når de så på hvilken inntekt som kom inn til energiselskapene, så satt de og så at, vet du hva, vi får så store ekstraordinære kostnader nå, at vi er nødt til å skattlegge disse energiselskapene, de som produserer olje, gass og kull, raffinerisektoren og andre, ekstra i den perioden vi står inne i nå. Så de kom opp med denne ideen om en solidaritetsskatt. Og enkelt fortalt så betydde det at, ok, vi skal skattlegge den ekstraordinære superprofitten, og den skal vi regne ut på følgende måte. Vi tar snittet fra på en måte, inntektene eller fra resultatet de siste 4 årene, og så legger vi på 20%, og det blir grunnlaget for denne solidaritetsskatten. Hvis vi hadde brukt denne modellen for Norges nettokontantstrøm, statens petroleumsinntekter, så har jeg skissert opp her hva har vært inntektene våre, eller fortjenestene våre, de siste 4 årene. Snittet har vært 250 milliarder kroner. Legger du på 20% på toppen av det, ja, så ser du at 300 milliarder er det du kommer opp til. Så hvis du hadde sagt at denne høyprisregelen, som jeg har kalt det for, og sagt at alt over på en måte 20% pluss snittet de siste 4 årene, så betyr at alt som overstiger 300 milliarder kroner, det må da behandles som ekstraordinær superprofit. Og i fjor så vil jo det si da at 1000 milliarder kroner kan man da bruke på andre formål, mens 300 milliarder kroner vil gå til oljefondet som et helt ordinært innskudd. Og jeg tenker at dette her ivaretar både pensjonsfondets behov for mer kapital, og så vil vi også sende signal om at vi forstår at den situasjonen vi er oppe i nå, den er ekstraordinær, og at da har vi også en ekstraordinær en regel da, for disse, anmeldelse av disse inntektene her. Og jeg tror det bare er viktig å si at jeg bruker ofte begrepet ekstraordinær superprofitt, fordi at det er stort sett alltid superprofitt i olje og gass. Men når det er 1000 milliarder kroner som man ikke hadde regnet med for et år siden, i statsbudsjettet som ble lagt frem for et år siden, så trodde man at inntektene ville være under 300 milliarder kroner i 2022, og så ser du altså at du får 1000 milliarder oppå der, og det er en ekstraordinær superprofitt. Så har det, som ble sagt, altså i det notatet jeg la frem, så skisserte jeg at Norge bør bruke de 1000 milliardene på 3 ting. Det ene er det som Stortinget allerede har vært inn på. Det er grønn gjenoppbygging og hjelp til Ukraina. Det andre formålet, det må være å være med og bidra til tette finansieringsgapet i internasjonal klimafinansiering. Og så er det tredje som er temaet mitt her, det er hvordan kan vi bidra med å forsere det grønne skiftet i Europa. Og som vist så er det klart at veldig mye av de ekstra inntektene, det kommer nettopp fra våre naboland, fra bedrifter og husholdninger der. Og de har fått en ekstra agenda på toppen av en ambisiøs klimaagenda med krisen i Ukraina, og det er jo hvordan skal du fase ut russisk fossil energi i løpet av veldig, veldig få år. Og EU har også klart i tillegg til å ha en ambisiøs klimapolitikk. Klimamålet er som ble nevnt 55% utslippsreduksjon innen 2030, og man holder nå på å vedta den ene pakken etter den andre, og Fit for 55 er en samling lovpakke som egentlig rigger all politikk for at EU skal nå disse målene her. Dette her skjer imidlertid ikke av seg selv. Det er veldig lett å være imponert over EU sin systematikk, at de, og hvordan de går frem, og tempoet som har vært de siste årene, men dette skjer ikke av seg selv. Det internasjonale, den europeiske investeringsbanken, de la frem en rapport tidligere i år som viste at det er et investeringsgap på 350 milliarder kroner årlig som EU må fylle på for å nå målene i Fit for 55. Og det er altså i årlige investeringer. Og man skal også opp i mer enn 1000 milliarder euro i perioden, altså per år, i perioden 2021 til 2030. RePower EU, som er på en måte den der tilleggspakken som følger krigen i Ukraina, den er en liten bit av dette her, men en viktig bit. Og bare for å se spennende i hva man skal bruke penger på,
så kan du se på det som kommissionen har lagt frem at trengs av ekstra investeringer i REPowerEU, så ser du at det strekker seg for alt fra energieffektivisering, varmepumpe, fornybar energi og egentlig på veldig mange sektorer. Dette investeringsgapet, det lar seg ikke nødvendigvis tette heller av seg selv. Det er to viktige trekk som vi var klar over. Det ene er at når vi snakker om EU, så er EU også en todelt union. Hvor har, på ene siden så har du noen rike land som har betydelige midler og kapasitet til å ta de investeringene som trengs. På den andre siden så har du de landene som ikke har savnet evnen. Og dette har blitt veldig synliggjort i den energikrisen vi har stått ovenfor. EU har fra perioden september 2021 til og med januar 2023 brukt ca. 650 milliarder euro på å kompensere bedrifter og husholdninger for høye energipriser. To tredjedeler av de kostnadene de har funnet sted i Tyskland, Italia og Frankrike. Så du har altså tre land av 27 som står for to tredjedeler av på en måte, de pengene som går til å kompensere for høye energikostnader, og de 24 andre de har på en måte fordelt resten. Og det sier litt om at Europa, det er veldig mange land som har ulik evne til å ta store økonomiske løft. Så ser vi også at de kostnadene de har gått ut over, altså det tapper på en måte offentlig budsjett. Som følger pandemien, så EU-kommisjonen litt unna at man har noen regler for hvor mye gjeld og hvor mye underskudd du kan ha på de årlige statsbudsjettene. Men beskjeden for kommisjonen nå er at nå må man begynne å stramme til. Så du skal altså samtidig som du skal øke investeringene til grønne formål, så skal du også stramme til, altså få mer budsjettdisciplin. Og dette skal begynne å håndheves allerede fra 2024. Og jeg kan ta et eksempel som er nært Norge, og det er jo ladeinfrastruktur. Europa også har på en måte veldig sterke ambisjoner på elbilutrulling, for eksempel. Men ser du på det som er offentlige ladepunkt i dag, så ser du at to land de står for 50% av alle installerte ladere. Nederland og Tyskland. Legger du på Frankrike, så har du nesten dekket hele Europa. I alle fall hvis du legger til Sverige også. Og det er liksom bare ett eksempel på her må det vanvittig store investeringer til, ikke minst i Sentral- og Østeuropa. Organisasjonen for bilprodusenter i Europa, Arkea, de har da sagt at mens man i dag bygger ut ca. 2000 ladepunkt ukentlig, så må det tempo opp i 14 000 punkt per uke frem til 2030. Og EUs egne mål, de sier at man da skal ha et ladepunkt på hovedveiene for hvert 60 kilometer, men dette skal også gjelde for hydrogen, hvor du skal ha ladefyllesmuligheter for hvert 200 kilometer. Så man har ambisiøse mål, men det som står foran oss av oppgave, det er helt enormt, og det vil ha behov for mye midler. Så dersom man er enig om at man erkjenner at Norge har hatt en ekstraordinær superprofitt som følger krigen i Ukraina, at vi ikke skal beholde alle inntektene selv, at Europa bør være en del av de som får en håndsrekning fra Norge, så blir spørsmålet, ja, hvordan skal man gjøre det? Skal vi bare sende ut en sjekk? Skal vi bare stå og dele ut penger på gaten? Jeg tror det er i alle fall tre ulike retninger man kan ta. Og det er flere også, og det kan være kombinasjoner av disse. Jeg tror det første det er at vi tar utgangspunkt i eksisterende strukturer som allerede finnes, eller som er planlagt. Noe som har blitt etablert er jo dette Just Transition Fund i EU, som går ut på at du skal sørge for at de områdene som blir mest hardest rammet av en overgang til vekk fra fossil energi, at de får hjelp. Det kan være ett formål. Og så har du dette nye sosiale klimafondet som EU akkurat nå har blitt enige om at de skal bygge opp med inntekter fra kvotemarkedet. Det kan godt være at akkurat disse fondene her ikke er egnet, men det er eksempel i alle fall på at EU har etablert strukturer nettopp for å hjelpe både på husholdningsnivå, men også land og region og område som trenger hjelp til å ta investeringene som trengs. Det andre er at vi kan se til private og offentlige samarbeid, og der finnes det også ulike initiativ. Et av de kan være det European Energy Efficiency Fund,
som hjelper bedrifter, som hjelper også området med å ta en del grep sammen med både private aktører og offentlige aktører. Det er også en struktur som det er mulig for regjeringen å melde seg på og spytte i penger, og det vil da gå til energieffektivisering og fornybar energiprosjekt, som vil være helt avgjørende for at EU lykkes med det grønne skiftet. Den tredje måten kan jo være at Norge tenker enda mer strategisk, og ut fra hva som tjener våre egne interesser, men som også har et klart behov i Europa. Og det kan jo være at vi tenker, ser for oss at noen av de virkelig tunge, store infrastrukturløftene som må tas, at de kan vi være med å ta et hovedansvar for. Det kan jo for eksempel være innenfor maritim sektor. Vi skal, i Norge, sant, vi snakker om hydrogen og hydrogenbasert drivstoff. Dette skal fylles. Her kunne vi vært med og tatt et ansvar hvis vi ville. Så poenget mitt er egentlig at det finnes, hvis viljen er der, så finnes det nok av måter å hjelpe og sørge for at pengene kommer frem. Men den viktigste debatten, det er egentlig den der å bestemme seg for, er det vi har opplevd i fjor, og det vi kanskje kommer til å oppleve i år, er det så ekstraordinært at det påkaller også ekstraordinær politikk? Og til det er svaret mitt ja. 1 000 milliarder kroner ekstra, utover det vi hadde på en måte forventet, og det vi egentlig noen ganger har hatt, det er så mye penger. Det ble lansert et prosjekt inn dagen om et gassrørledning fra Barentshavet. Det var på 50 milliarder kroner. Og det på en måte, det skapte det på en gjesp i folk, for det er så store beløp. Men her snakker vi om 1 000 milliarder kroner, som er vanvittig mye. Og dette, inntektene her, de kommer i stor grad fra våre naboland, som skal gjennom en stor omstilling. Og at Europa lykkes i den omstillingen, det er ikke minst i Norges egen interesse. Så det er både riktig å omfordele den ekstra superprofitten, men det er også i Norges interesse å gjøre det. Og da er egentlig utfordringen sendt til politikerne om å gripe fatt i en ball og ikke la debatten være død, fordi at man har bevilget noen penger til Ukraina. Takk for meg. Ja, tusen takk skal du ha, Lars-Henrik. Du sendte jo dette forslaget ditt til Stortinget rett før jul, men har du fått noe svar? Ikke så veldig mye for enkelte politikere, men det har kanskje vært den publikasjonen som Klimastiftelsen har sendt ut, som har gitt mest oppmerksomhet fra sånn media i Kanada og en del sånn oljeproduserende land, som har lurt på liksom, hva i all verden er dette her. Jeg har lagt merke til det at du har blitt intervjuet også i USA og overalt for dette forslaget, rett og slett. Så det diskuteres jo rundt om i verden at Norge har vært blant de heldige her da. Og følelsen min er jo egentlig det at dette her er kanskje vel så mye en internasjonal sak. Altså den statistikken som jeg viste, og det grafen der, det er jo egentlig tall som ikke tåler så veldig mye søkelys på seg. For jeg tror at veldig mange rundt oss, og det er jo det vi ser med alle de skriveriene i internasjonal presse, det er at folk stiller jo litt spørsmål med at kan vi bare på en måte late som ingenting og bare forsyne oss av disse og beholde alle disse inntektene selv? Uten å si at, ok, hvordan skal vi omfordele noe av dette her? Men juridisk har jo Norge liksom alt på den rette siden her, men så er det jo også for oss som kommer fra Sørlandet, vi er jo glad i å snakke om moral av og til. Mm. Og det er jo et moralsk spørsmål også her, er det ikke det? Jo, jeg tenker det. Og så tenker jeg også at når du hører på den omstillingen Europa skal gjennom, så tror jeg at vi har nå en periode der Norge er et unntaksland, der vi har enorme penger, men det kan også være, når du ser på liksom hva som skaper mest oppmerksomhet i Norge, og hva som tiltrekker seg mest kapital og kompetanse, så kan det godt være at rollene har endret seg om 10, 15, 20 år, at de viser banker på dørene i Europa og sier at kan vi få være med på det grønne skiftet? Og det da å ha en historie der vi på en måte satt og gnugde på disse pengene selv, og ikke var interessert i å dele dem med omverdenen, det tror jeg står seg dårlig. Så jeg tror også at, sånn, det vil kanskje Alf Ole Ask også være med inn på da, men inntrykket mitt er at det er en litt sånn der forventning uten at det blir kanskje kommunisert så veldig direkte om at her må Norge stille opp. Og i Klimastiftelsen så snakker vi jo ofte om at hver 0,1 grad man klarer å forhindre i global oppvarming, så sparer man liv og lidelse og kostnader. Ja. Og det at Europa lykkes, det har jo noe å bety for den 0,1-en som man kanskje kan unngå i global oppvarming da. Sånn at hvis man ser litt stort på dette her, så er det vel litt sånn alle mann til dekk. Hvem er det som har midler? Hvem er det som har kompetanse? Hvem er det som har? Og så videre. At man stiller opp i den situasjonen man er i nå.
Altså, i siste årene med denne kommisjonen så er min påstand at Europa er nå måtte motoren i den globale energiskiftet. Og Norge har så muligheten nå til å hive drivstoff på den motoren som er på en måte den som har høyest fart globalt. Og det er en mulighet vi ikke kan gå fra oss. For det er som du sier at hvert tonn teller, som man sier, i klimaverdenen. Men så er det jo sånn at i Norge så er det mange som har opplevd også høye kostnader. Det er ikke alle som klarer å betale regningene sine hver måned. Det at Norge da skulle gi penger ut av landet uten å sørge for at folk i Norge har nok, det er også en side ved denne saken. Absolutt, men dette her, jeg tror det er viktig, og dette gjør det på en måte komplisert å kommunisere dette her, sant? Nettopp. Men de pengene vi snakker om nå, er jo, altså jeg foreslår jo både at Norge skal beholde, sette inn penger på oljefondet, men det jeg egentlig foreslår er jo at vi skal investere litt mindre i handlegater i Paris og London og New York, litt færre aksjekjøp og obligasjonskjøp, og så skal vi ta noe av de pengene og bruke på grønn omstilling og klimatiltak og Ukraina. Fint, du blir jo her, så takk skal du ha. Så kan det være at jeg henter deg opp igjen hvis det kommer spørsmål til deg fra publikum. Takk skal du ha. Flott. Vi skal egentlig rett videre. Alf Ola Ask, vår klimakorrespondent og klima- og energikorrespondent i Brussel, skal nå komme inn her. Høsten 2022 så heter det at EU-kommisjonen jakter på olje- og gasselskapenes superprofitt. Og hvordan vurderer da europeiske ledere det faktum at Norge har profitert på Putins store angrepskrig? Har diskusjonen endret seg etter at Norge i februar besluttet å gi 75 milliarder til Ukraina over 5 år? Det skal du svare på. Og du er da Alf Ole Ask, og du jobber for energi og klima som energi- og klimakorrespondent i Brussel, og du er vel den eneste egentlig Norge har der som dekker bare dette feltet. Og bare for å si det, energi og klima eies av Norske Klimastiftelse, sånn at ikke det er noe tvil om det. Så var det jo sånn at du skal reflektere over dette temaet, og da vil jeg bare begynne med noe som stod i The Economist, som har rundt 1,3 millioner abonnenter, og det heter det i september 2022. Norge tjener pinlig mye på krigen i Europa, og at Norge bør tenke ut hvordan landet kan hjelpe EU gjennom krisen. Har det vært mye snakk om dette i Brussel det siste året? Dette var veldig, mye mer et tema i august i fjor, da gassprisen var over 300 euro. Nå er den vel nede på noen av 40, den er som nede på et nivå før krigen. Da var dette mye mer. Og så fanns det jo da, det er jo alltid noen nordmenn med kontakter inn i det som selger inn den type saker, som liker de sånn selvpisking av Norge. Men det er helt klart at det var det, og det har nok også vært et større tema i visse EU-land. Altså, du har jo sett den polske statsministeren for eksempel, belgiske under ONS i Stavanger og sånn, som har vært opptatt av det, for det har jo vært land som da direkte importerer gass fra Norge. Også i ditt daglige virke så snakker du både med folk i kommisjonen, i rådet, i parlamentet. Hvilket syn har disse på Norge nå, utover det at Norge er en veldig pålitelig energileverandør, men da altså i lys av superprofitten? Jeg tror det er litt av det samme at hele diskusjonen rundt superprofitten var mye større og mye sterkere da prisen var veldig høy. Nå er man veldig opptatt av forsyningssikkerheten, og det er jo interessant at man liksom diskuterer Norge veldig i et sånn forsyningssikkerhetsperspektiv, mens man i mye mindre grad diskuterer det faktum at tyskerne har avviklet kjernkraften og bidratt til denne krisen samtidig. Det har fått mye mindre oppmerksomhet i Europa, synes jeg. Men det er helt klart at Norges superprofitt ligger under som et sånt, eller er som et bakteppe. Vi skal kanskje komme inn om det litt senere, men det er helt klart at i disse forhandlingene om EØS-kontingenten, UD liker ikke det begrepet, men det er jo det det er, de midlene vi betaler for markedsavgangen innenfor EØS-avtalen, som nå skal reforhandles, der kommer det opp. Men det kan du godt utdype litt, for det er jo sånn at Norge sammen med de to andre EØS-EFTA-landene, Island og Liechtenstein, man kan vel si at kanskje ikke de bidrar all verden, og at det er Norge som bidrar inn med de største prosentene her. Hvor mange prosent er det Norge? 97%, ja. Altså denne kontingenten. Det er 21.000 folk i Liechtenstein og halvparten med tannlegger, holdt jeg på å si, så det er jo ikke, de har jo ikke all verden å bidra med. Nei, de har i hvert fall ikke noe superprofitt å vise til fra dette feltet. Men det er jo sånn at man betaler den kontingenten som du snakker om, og den går både til dette med tilgangen til EU-samarbeidet, og dessuten til den sosiale og økonomiske utjevningen i Europa, den potten. Hva tror du kommer til å skje her? For dette skal man jo reforhandle med jevne mellomrom. Ja, altså man er jo langt på overtid.
for å lage en ny avtale nå, og disse forhandlingene har jo stått helt i stampe. Det er lite vi får vite om det, men de har stått i stampe siden juni i fjor, da de åpnet dem. Vi vet etter en FAFO-rapport som ble nylig, at et av de områdene som faktisk disse midlene har gjort en vesentlig forskjell, det er på energi- og klimaområdet. Hvor mye betalte Norge sist? 2,8. Milliarder euro. Ja. Nesten 30 milliarder kroner over 7 år. Og de har gjort en forskjell når det kommer til... Energi og klima, ikke så mye på en del andre områder, men det er helt klart at det man så er at disse pengene går da til de landene som ligger under snittet i BNP per capita i EU. Så det er vel 15 land. Ungarn er av ulike årsaker da ekskludert. Men så det er vel da 14 land som får penger nå. Og det man så var at i de fattigste landene, særlig Østeuropa, så gjorde disse klimaprosjektene og energiprosjektene en forskjell, fordi de landene selv ikke har penger til akkurat dette. Så det er vel sånn en typisk mottakerland av de pengene Lars Henrik da har snakket om. Men så snakker du også om at det er et problem etter at brexit var gjennomført. Ja, altså poenget er jo at man kan si mye om Storbritannia, men det er klart Storbritannia er et forholdsvis rikt land, og Storbritannia, mens det var medlem av EU, var jo med på å øke gjennomsnittet i BNP. Når de nå er ute, så faller det, og dermed så er det jo færre av de fattigste landene som kommer inn under denne ordningen. Så noe av det vi hører sånn... man hoster litt i lovåten av under disse forhandlingene nå, det er at det er et problem i forhold mellom EU og Norge, at EU vel ikke liker at man da faser ut eller kaster ut en del av de landene som er der nå, mens Norge da vel står på bokstavene i avtalen. Og hvis man ser på tallene... Hva betyr det at det er færre land som kommer til å få... Ja, det betyr at land i... altså de landene som kommer til å sitte igjen, hvis man legger denne tolkningen til grunn, vil stort sett være de landene i Østeuropa som ble medlem, mens da fattige land i vest, Portugal, Kypros kan falle ut, for eksempel. Men de landene du snakker om her i øst, er vel kanskje de også som bærer en større byrde enn oss andre når det kommer til krigen, i form av mer, har tatt imot flere flyktninger og så videre? Og, absolutt. Ja. Så vil du si... Bortsett fra at andre land i EU som også får disse midlene har andre flyktningeproblemer. De det ikke, har du rett i. Dette det kommer ikke, noen over Middelhavet, for eksempel. Dette er jo ikke et problem som blir mindre, eller en utfordring som blir mindre heller. Men vil du si at det ligger en forventning i at Norge skal bidra med mer gjennom de EØS-forhandlingene nå? Ja. Ja. Så det er bare å... Ja, nettopp. Men vil du si at diskusjonen ble påvirket av de 75 milliardene som Lars-Henrik har snakket om, som skal gå til Ukraina i løpet av 5 år? Jeg tror de 75 milliardene har hatt mer å si for samvittigheten til norske politikere enn det for så vidt har hatt for debatten i Brussel, ja. Ja. Hva kunne Norge ha gjort overfor EU-landene med de som faktisk de pengene stammer fra? Hva kunne man ha gjort, tenker du? Nei, altså, nå har Lars-Henrik skissert visse ting her, og det er klart, en av de tingene han ikke nevnte er jo om dette oljefondet burde ha et mandat til å forvalte disse pengene i en retning i forhold til Europa, og ikke bare kjøpe handlegater, men de investerer jo også i fornybar energi. Nei, altså, jeg skal være forsiktig med å dra opp dette her, men det er klart at det du har sett, hvis du ser på næringslivet og de tiltakene eller de prosjektene som har kommet, ta dette hydrogenrøret jeg snakker om, hvor Equinor er med sammen med tyske interesser og sånt, som det er som er store investeringer. Vi brukte store planer bare for... Ja, det er veldig store planer. Altså, det er jo langt fra en memorandum of understanding til et rør, for å si det sånn. Men det er klart, Norge bygde jo opp et distribusjonssystem for gass i Europa og ned til Europa da vi ble en gassnasjon. Og det kunne jo tenkes at man så litt på hvilke prosjekter man kunne ha, som for eksempel da, eller hydrogen, om man da skulle ta en større andel av disse kostnadene. Og da er det kanskje slik at det er ikke gassrøret fra Barentshavet, som er det som man kanskje skulle bruke 50 milliarder på, men andre ting. Men det er da et eksempel på den typen. Men så er det jo sånn at du i ditt daglige virke i Brussel også treffer mange norske aktører og politikere. Er du imponert? Har de lufta ideer og mulige prosjekter for hvordan Norge kan bidra? Ikke de foran jeg frekventerer, for å si det sånn. Nei, så det er ikke mye snakk blant nordmenn heller. Men nå er det ofte sånn at når politikere er i Brussel, så møtes de jo bak lukkede dører med folk i EU-kommisjonen og sånn. Så hva som skjer der, det har jeg ikke fullstendig oversikt over.
Men det er jo ikke så veldig sjeldent at man treffer folk i Norge, i hvert fall i fjor høst, da, som var pinlig berørt av hele situasjonen. Man er jo ikke så pinlig berørt inne i politikken, da, tydeligvis. Nei, men altså, jeg tror, ja, og det er klart at den oppmerksomheten som dette fikk i august i fjor, da liksom prisen var på 300 for megawatt, ikke sant, og nå er den på noen av 40, det sier jo noe. Så da var det på en helt annen diskusjon. Mm. Og det er klart at man er også opptatt av at Norge da leverer gass, for eksempel, at det har vært veldig, veldig viktig. Så det er på en måte litt sånn to diskusjoner. Ja. Så er det sånn at din Martin Sandbu, som til vanlig er skribent i Financial Times og jevnlig også i Aftenposten, han omtalte i fjor høst at Norge som en krigsprofitør, som med alle disse midlene da kan ta strategiske initiativ og snu situasjonen til en enorm mulighet til å både utrette noe godt, citat, og styrke vår myke makt. Og dessuten, å gå stille og fantasiløst i dørene har en høy strategisk pris. Er han inne på noe her, tenker du? Ja, det er han sikkert. Jeg skal være forsiktig med liksom å gå inn på den type detaljer, men det er han helt sikkert. Og det er klart, en av grunnene til at jeg har jobbet for Aftenposten i 4 år i New York og hadde kontorplass i FN, og der FN ble med Norge omtalt som UNs money-maskin, eller en NGO med olje, som det også kalte oss. Og det er klart at vi har jo brukt, eller har hatt et image i verden om å dele ut penger til gode formål. Og det er klart at, og vi har jo med oss en viss sånn moralsk ballast da, i utenrikspolitikken. Så det er klart at disse tingene sett opp mot hverandre, så blir vi lett et mål for angrepet. Men det er jo ikke alt av det som er skrevet i internasjonale medier som kanskje er like imponerende i en forståelse av situasjonen. Eller. Er det noe mer du har lyst til å si når du først er i Norge? Det er ikke så ofte. Nei, jeg tror jeg har sagt alt for mye allerede. Nei, det har du alldeles ikke, men det har vært interessant å høre på det. Så tusen takk skal du ha, Alf Olask. Vi skal videre med en politisk samtale nå, men vi trenger litt mer kaffe. Du trenger mer kaffe, og flere trenger kaffe. Så hvis noen kan sette på det, så er det tipptopp. Takk skal du ha, Alf Olask. Da skal vi til vårt samtalepanel, som i dag består av Naya Amanda Lynge Møretrø, leder i Changemaker og medlem i ekspertutvalget for nye kilder til klimafinansiering. Du kan komme oss og stille deg her, så skal jeg flytte meg bort her, og så kan vi få opp Rasmus Hansson, som da er retten og slett en stortingsrepresentant for Miljøpartiet De Grønne, sitter i næringskomiteen på Stortinget. Så har vi da Kari Elisabeth Kraske, der står du. Du kan stille deg på kanten her, for du skal jo gå først. Du sitter da på Stortinget for SV og i Finanskomiteen. Så er det Mahmoud Farahmand, som er stortingsrepresentant for Høyre, sitter også i Finanskomiteen. Så er det jo sånn at vi pleier jo ofte å ha de klimafrokostene her på Grand Hotel, og da er det så greit med stortingsrepresentantene, for da kan de bare bruke 3 minutter, så er de på plass i stortingssalen, og Stortinget åpner 10:00. Sånn er det jo ikke i dag, så vi får gjøre litt med tidsperspektiv her, som vi kanskje avslutter litt før. Men, begynner med deg, Kaski. Den krigsrelaterte superprofitten som Norge har fått, som vi har snakket mye om her i dag, tilhører juridisk sett Norge. Men hvis vi ser på dette fra et medmenneskelig perspektiv, rett og slett, kan man da si at midlene likevel tilhører oss, eller finnes det noen nyanser her, tenker du? Ja, det finnes jo et tonn med nyanser, tenker jeg. Og det vi tenker at man må erkjenne og gå inn i, selv om ikke det betyr at man liksom rokker ved det formelle eller det juridiske. Altså, det er så mange sånne debatter som blir så redde, liksom, for at nå skal vi så bare rive bunnen ut av alle strukturer som vi har bygd opp over tid. Det skal vi ikke. Men nå har vi fått grundig vist, ikke sant, hvor enorme summer det snakker om, som vi har tjent på grunn av en helt sånn ekstraordinær og ikke minst svært dramatisk og alvorlig situasjon. Det betyr ikke at ikke Norge også mener denne krigen er både urettmessig og dramatisk og må stanses, men vi har nå en sånn superprofitt, og det tenker jeg gir oss et ansvar da, i at vi må bruke mer av de pengene på å bidra internasjonalt, både til å løse de akutte utfordringene, men også de mer langsiktige. For det er jo sånn at dette markedet for kjøp og handel med gass i Europa, det var jo ikke akkurat rigget for krig.
Og det er vel en av grunnen til at man har havnet der man har gjort. Så er det deg, Rasmus Hansson. Du har jo tatt stilling til dette, du også, og din partigruppe. Dere har levert inn da et forslag, et dokument 8-forslag i Stortinget, om at man skulle lage et fond knyttet til de ekstraordinære midlene. Hva er deres utgangspunkt for det? Ja, altså det helt grunnleggende utgangspunktet er egeninteresse. Da vi begynte å tenke på dette her for et års tid siden, så tenkte vi Marshallhjelp. Da USA skulle ta stilling til hva de skulle gjøre med den rykende ruinhaugen på den andre siden av Atlanterhavet, så bestemte de seg for at det er lurt for oss å investere masse i at de kommer seg fort på beina. Og jeg mener at når Norge drar inn den typen ekstraordinære inntekter som vi gjør nå, så bør vi tenke likt om vår egen verdensdel. Det er jo det ene. Det andre er at vi er et parti som ikke synes at moral er en dum ting. Når vi har som utgangspunkt at vi er søkkerike fra før, altså det er jo ikke sånn at vi ikke har midler til å ta vare på folk med dårlige inntekter i Norge, uten de 1000 ekstra milliardene fra denne krigen, så mener jeg det er helt rimelig å tenke at dette er penger som ikke tilhører oss. Dette er penger som bør tilbake til de som har betalt dem til oss, og så greier vi oss fint i tillegg. Og da er spørsmålet hvilken ordning. Og den ordningen som dere i Klimastiftelsen skisserer, ligner veldig på den måten vi har tenkt. Altså en eller annen form for fond eller avsetning av midler, som tilsvarer den ekstra profitten som vi har fått. Vi kommer altså til å fortsette å tjene forferdelig mye penger på olje og gass innunder den profitten, som deles opp i grovt sett tre, gjenoppbygging av Ukraina, grønn gjenoppbygging og videreutvikling av Europa, og midler til alle de andre menneskene som lider på grunn av den krigen i Somalia og andre steder hvor matprisene går i været og folk sulter ihjel. En sånn struktur, og også veldig enig i poenget, la oss bygge på de strukturene og de aktørene som allerede finnes. Det finnes for eksempel et svært hjelpeapparat som kan ta imot disse pengene direkte uten at vi behøver å lage noen fond. Da vil denne typen midler kunne anvendes veldig godt. Og så må ikke handlingsregelen bli viktigere enn en kolossal krig og en kolossal energiomveltning og et akutt klimaproblem i verden. Den er viktig, og den har tjent oss godt, men vi må kunne se på den i lys av dagens situasjon, ikke bare i lys av at den har tjent oss godt historisk. Kaski? Ja, det er bare for å følge opp det, for jeg mener jo at det er akkurat det som nå har skjedd, og som jeg synes at vi skal liksom bare ta innover oss da, at gjennom den, det som ja, først startet med en budsjettavtale mellom SV og regjeringspartiene, men deretter har blitt til et bredt forlig i Stortinget, knyttet til de 75 milliardene som ble nevnt her, jeg mener det burde vært mye mer, men da slår man jo entydig fast både i budsjettavtalen og i forbindelse med behandling av det, at man går bort i forhandlingsregelen. Det er en ekstraordinær situasjon. Nå gjør vi det her helt spesifikt på grunn av det. Vi vet at det ikke kommer til å drive opp inflasjonen i Norge. Og det synes jeg det er liksom bare verdt å ha med seg. Man har erkjent akkurat det. Og det tenker jeg bør også bety at man fremover kan utfordre seg videre på for eksempel opprettholde bistandsprosenten også. Det kommer ikke til å drive inflasjonen noe videre i Norge, fordi vi har også et liksom bredere internasjonalt ansvar. Så er det deg fra Høyre. Så jeg lurer på, dere stemte jo imot sammen med SV også dette forslaget fra Rasmus Hansson og Miljøpartiet De Grønne. Hva er begrunnelsen for det? La meg bare begynne med noe helt enkle fakta. Vi snakker veldig mye om profitten her. Nå sitter jo du i Finanskomiteen, Kaski. Vi har fått fondsmeldinga. Oljefondet har hatt en reduksjon på 1637 milliarder kroner. Det er et fall på 14,11%. Det er viktig å ha med seg disse tallene, for når vi snakker om inntektene, så må vi også snakke om at dette går i et fond. Og det er fordi at aksjemarkedet har vært... La meg bare fullføre en resonemang, så setter jeg pris, for dette er et generasjonsfond som skal forvaltes på vegne av fremtidige generasjoner. Når vi snakker om moral, så er det moral i nåtiden, og en moral og ansvar for de som kommer i fremtiden, både i Norge og i utlandet. Det er dette fondet som setter oss i stand til å opprettholde bistandsnivået vi for eksempel har. Vi må være klar over disse tingene. Så er Kaski inn på noe vesentlig her. Altså disse 75 milliarder kroner, de ble tatt, det vi sier, under streken.
Altså vi gikk utenom handlingsregelen for å gjøre det. Jeg nok enig med deg, Kaski. Vi kunne ha sett på en større innretning, en lengre, et lengre perspektiv. Men jeg mener at det skal være, det viktig at vi har et nyansert og reelt debatt om dette, hva det betyr i realiteten. Det ingen av oss som imot å hjelpe andre land og bistå andre land, men det måten vi skal gjøre det på. Handlingsregelen har kjent oss godt i mange år. Den skal tjene oss vel i mange år framover. Det skal også oljefondet gjøre. Så nevnes det, så spør du hvorfor vi ikke skal gjøre det på den ene eller andre måten. Men jeg mener at uansett hva vi skal gjøre, så må det være godt utredet og godt begrunnet. Det er helt avgjørende for å kunne forsvare det i fremtiden, også for at det skal kunne stå seg og få et bredt forlik. Det er sentral del av det som skjer nå. Og så er det Rasmus Hansson nevner Marshall-hjelpa. Marshall-hjelpa hadde en del sider ved seg. Det var ikke en sånn handout, det var en del andre ting som kom ved det. Og så må du ha en struktur som klarer å ta det inn og omsette det. Det kunne vi sikkert snakke mye om med tanke på Ukraina og andre land. Den strukturen må være på plass. Hvis ikke, så bidrar man til å øke korrupsjon og gjøre livet til de som nederst på rangstigen aller verst eller verre. Men Farahman, du må fortelle oss også hva de 14,1% man har tapt i oljefondet, hva det skyldes. Det, som du var inne på, det skyldes faktisk fall i aksjemarkedet. For vi investerer i aksjer og fond og eiendommer der ute. Vi investerer også i en unotert infrastruktur på fornybar energi. Vi hadde en lengre debatt om det i høringen her om dagen. Det fallet som kommer er også mye større enn det som vi ser her, fordi kronefallet, altså fallet i kroneverdien, har stått for en økning av fondet i norske kroner på 637 milliarder kroner. Så altså kjøpekraften til fondet er redusert ganske kraftig. Så dette er et regnestykke med to sider? Dette er regnestykke, og jeg synes deres journalist Ass som var her påpekte dette på en fin måte. Altså, det er en del nyanser som forsvinner, og når utlandske medier skriver om dette her, så tar ikke med seg alle lag og alle nyanser. Så kan vi være enige at det er ikke mangel på inntekter i Norge, det er ikke det det handler om, men det er det generasjonsperspektivet som blir avgjørende. Ja, det er det Naja, Amanda, Lynge, Møretrø. Nå har du hørt hva de tre stortingsrepresentantene har diskutert knyttet til de ekstraordinære inntektene. Hva er ditt syn på dette? Du er jo da leder i Changemaker, men på toppen av dette så er du jo da også medlem i ekspertutvalget for nye kilder til klimafinansiering. Dere legger frem deres forslag og rapport neste uke. Dette utvalget er satt ned av Kirkens Nødhjelp, Norsk Folkehjelp, Flyktningehjelpen, Redd Barna, Caritas Norge og Norges Røde Kors. Og du er altså da derfor Changemaker, som er ungdomsorganisasjonen til Kirkens Nødhjelp. Hva tenker du om det du hører her nå? Jeg tenker at det du kommer med er egentlig enig i veldig mye av det du sier. Men jeg tenker at nettopp det generasjonsperspektivet er jo derfor det er så utrolig lurt å investere i klima, i fremtiden, i verden. Og det handler ikke bare om Norge, det handler ikke bare om Europa. Jeg tenker det er veldig viktig at vi løfter blikket enda lengre enn det. Hvor er det behovet er størst? Hva må vi egentlig gjøre for å nå de målene vi har satt oss? IPCC, FNs klimapanel, sa akkurat at det vi gjør de neste 7 årene har konsekvenser for de neste 1000. Det må bety, og det er også i vår interesse og i oljefondets interesse, vår fremtids interesse, at vi gjør noe nå. Og vi må gjøre noe omfattende. Dette er ikke business as usual. Det må vi bare anerkjenne. Men vi er nødt til å sette ting i sving, og det er vi nødt til å gjøre nå med en gang. Mahmoud Farahman, du vil kommentere. Jeg tror Rasmus var litt før meg. Ja, da er det Rasmus først, og så tar vi Høyre etterpå. Kom igjen, Rasmus. Flott, for jeg skulle jo kaste meg over deg. Ja, det var det jeg tenkte. Det er to ting som er viktige å være klar over også når Mahmoud Farahman fra Høyre argumenterer med at vi taper penger i oljefondet, og at oljefondet er et generasjonsperspektiv. Det ene er det oljefondet har vokst gigantisk nettopp ved å være investert i det globale markedet, som har vokst. Altså Norge har profitert enormt på vekst i det markedet. Og da er det ganske spesiell investeringsfilosofi at i det øyeblikk det markedet for en gang skyld går litt nedover, så gjør det oss fortjent til å putte 1000 milliarder i krigsprofit i baklomma, for det er så synd på oss fordi fondet vårt går litt nedover. Den argumentasjonen der henger virkelig ikke helt sammen. Og det andre er altså en gang til at også om vi setter til side den superprofitten som vi her snakker om,
så kommer det til å fortsette å fosse norske oljepenger inn på oljefondet med den oljepolitikken som føres nå. Så det er altså direkte feil at det å snakke om å sette til side den ekstraordinære profitten vi får på situasjonen i Europa, er noen som helst form for trussel mot oljefondet. Det er ikke det. Og så kan vi til og med da argumentere for fordelene ved å investere ekstra i Europas gjenoppbygging og utvikling. Det tror jeg er god business, helt kynisk vurdert. Men Farahmand, investeringsperspektivet ditt er noe galt med, ifølge Rasmus her. Så er det deg, Karin. Ifølge Rasmus, så, men altså, spørsmålet blir også en annen. Altså, skal vi la verdens beste forvaltere i oljefondet forvalte disse pengene og skape avkastning, eller skal vi sette i et sidefond og la noen andre forvalte? For det er også litt av debatten. Det som MDG har tatt ordet for, er jo nettopp det å ta de pengene og legge i et annet fond for å kunne... Men når vi har verdens beste forvaltere i SPU, altså Statens pensjonsfond utland, også kalt oljefondene, eller hva man skal kalle det, så mener jeg at de kan være der. Så blir det jo sånn spørsmålet som vi er inne på, hvordan skal dette gjøres, hvordan skal forvaltes, og så videre. Men det er også en annen sak som dukker opp her, altså dette med klima og investeringer. Vi har, altså oljefondet har et mandat, som jeg sa, til å investere i denne typen prosjekter, såkalt unotert infrastruktur for fornybar energi. De har allerede startet noe av det arbeidet. Så er det jo, vi må også ha med oss at Equinor, som egentlig står for brorparten av disse inntektene som kommer, de er også med på store fornybare prosjekter, blant annet i Brasil. 600 millioner kroner, tror jeg, det går inn med på et solcellepark der for å produsere energi. Så vi gjør noe, vi kan sikkert gjøre mer. Men du sa det altså i sted også, vi kunne sikkert ha gitt mer enn de 75, ja. Man kan sikkert gjøre mer. Hva mener du med det? Jeg kan ikke stå her og si summer og omfang. Det må komme, det må være utredet godt, og det må være basert på et sånn langsiktig perspektiv. Vi har en tendens, i hvert fall debatten i siste vært, at vi ser en inntekt, så tenker vi umiddelbart, dette kan vi bruke til et eller annet i nuet, men altså, dette skal være i mange, mange år. Hvis vi tar summene som i oljefondet i dag, og sier at vi skal forholde oss til handlingsregelen slik den nå, 350 milliarder, hva det er vi putter inn, så er det ikke, altså, det er snakk om 30-40 år. Det er den levetiden som oljefondet har hatt. Kari Kasken, vi skal komme tilbake til det som Naja Møretrø var inne på i sted, nettopp med Afrika og andre steder i verden. Det skal vi komme tilbake til, for vi har ganske god tid i dag, heldigvis. Kari? Ja, det er jo fristende, så liksom bare videreføre litt sånn polemikken rundt oljepengebruk under den forrige regjeringen og sånn, og apropos å bruke penger i nuet. Men for å være litt konkret da, på den ekstraordinære profitten som vi har akkurat nå, så tenker jeg to ting da, hvis vi skal isolere det litt til en sånn norsk og europeisk kontekst, så får vi komme tilbake til liksom, den andre delen av verden etterpå, som er vel så viktig etter mitt syn. For det første så tenker jeg at nå har vi fått på plass en sånn forlik om mer hjelp til Ukraina. Jeg tenker at det er grunnlag for å diskutere om det bør økes da, at de 75 milliardene er lite i realiteten. Og så skal vi jo ikke liksom, jeg tenker at vi kan liksom ikke se bort ifra at det er ikke bare å pumpe penger inn, ikke sant? Det må være et apparat for å ta det imot og for å liksom kunne bidra for å få brukt det på en klok måte, og det gjelder også på investeringssiden på fornybar energi i Europa, ikke sant? Og det ser vi jo litt med de prosjektene som oljefondet har letet etter. At det ikke bare liksom, det er stor konkurranse faktisk blant de prosjektene som finnes. Det er mange som ønsker å investere i fornybare prosjekter akkurat nå. Så det må vi se litt sånn på innretningen på, tenker jeg. Men jeg mener det er grunnlag for å bidra mer. Så synes jeg at det er viktig at vi også ser på oljeselskapene og ikke bare på oljefondene. Nå har vi oljeselskapet på norsk sokkel som har en vanvittig superprofitt de også. Og nå har vi innført et sånn høyprisbidrag på kraftbransjen i Norge. I andre europeiske land så snakker man om en sånn der superprofitskatt, en windfall tax, blant annet i Storbritannia, på petroleumselskaper. Det burde vi få på plass i Norge også. En sånn type omstillingsavgift på olje, per oljefat og på produsert gass. Særlig på gass kan du ha en sånn høyprisbidrag som bidrar til å hente ut noe av den superprofitten fra de oljeselskapene. De bør også pålegges
og bygge nettopp fornybar energi på norsk sokkel. Havvind på norsk sokkel, bruke enda mer av den superprofitten til omstilling også i Norge, som igjen kan bidra til at Norge ikke bare en gasseksportør til Europa, men også en eksportør av fornybar energi i større grad enn det vi kan være i dag, gitt kraftsituasjonen. Og det haster, tenker jeg, å komme i gang, men det kan være en sånn hurtig spor for havvind, rett og slett, som både bidrar bra i Norge, men også i Europa. Ja, og for å bygge videre på det som Kari sier, altså vi er jo nå i en situasjon hvor det er foreslått, lagt en betydelig ekstra skatt på den fornybare industrien i Norge, altså en størrelsesorden 40 milliarder, hvis jeg tror du får rette på meg, dere som sitter i finans. Vi mener jo at den typen midler burde hentes på den måten Kari Kaski sier, fra oljesektorens superprofitt. Vi mener at den ikke burde hentes inn som reduksjon av investeringsmulighetene eller investeringsevnen til fornybarbransjen, men i stedet som et omstillingsfond fra den ekstra profitten som oljesektoren tar inn nå. Det vil kreve antagelig en lovendring, da er vi tilbake til oljefondet. Men det har ikke vi noe som helst problem med. Vi mener at det bør skje en lovledning slik at du kan hente den typen midler rett inn i norsk økonomi som et omstillingsfond som bidrar til akkurat det Kari Kaski snakker om, nemlig å bygge opp den fornybare industrien og kraftproduksjonen i Norge raskere. Og samtidig lette på den byrden som nok så uheldig ble lagt på fornybarindustrien, da, med et visst unntak for den superprofitten som de tar inn på veldig høye strømpriser, som må omfordeles i samfunnet, selvfølgelig. Men det er en annen måte å tenke på. Ta de pengene fra den sektoren som skaper klimaproblemet, og bruk den til å bygge det grønne. Men dette er vel kanskje noe dere tre partiene kunne bli enige om å lansere overfor regjeringen. Hva tenker du om det, Mahmoud Farahmand? Nei, altså, igjen, litt sånn fakta over ordet er greit. Norske oljeselskaper betaler 78% skatt, mens britiske... Nei, de betaler vel ikke 78% skatt? De betaler først for oljen og gassen, og så betaler de skatt. Ja, men det er uansett, når vi sammenligner med Storbritannia, da, så ligger det på 33%. Det er jo sånn forskjell på skattesatser og slikt, og når man da økte det, så endte man på 33%. Vi kan godt snakke om beskatningsmodeller. Jeg har i motsetning til Trygve Slagsvold Vedum, som er finansminister, så er jeg ikke nødt til å lansere skattemodeller og hvor er det for? Det må diskutere og debatteres. Jeg er nok litt enig med deg, men dette med investering i fornybar på sokkelen, og det gjør det jo. Altså, Equinor gjør jo det. Og vi er jo, staten er jo deleier i Equinor. Men burde staten ha satt mer trykk på dette her, som hovedaksjonær med sine 67%? Vi gjør jo det. Vi setter jo krav til Equinor om at de skal investere mer. Men hvis du ser på andelen investeringer i fornybart versus i fossil, så er det jo spørsmålet er, skalt. Spørsmålet er, hvis vi presser på, altså la oss si at vi presser på en eller annen bedrift, Equinor i dette tilfellet, til å gjennomføre investeringer som er ulønnsomme, så vil det jo også påvirke både inntektene til oljefondet, men også skatteinntektene til staten. Dette er ting som henger ihop. Vi presser på fra den siden som har vært, og så nevnte du noe som jeg må kommentere. Dette med oljepengebruk under forrige regjering, det økte jo under pandemien, så da hadde det gått. Tilbake til deg, Naja Møretrø. Noen ganger så får jeg inntrykk av at man egentlig ikke tenker på at man alle sammen er i samme båt her. At man har et felles problem man skal løse, og det er klimaproblemet. Så spørsmålet er, hva er din opplevelse av det? Får du sånn krig- og krisestemning her nå, eller får man ikke det? Nei, jeg føler at vi dessverre opplever Norge som en litt sånn isolert, urørlig hjørne i verden. Så tar vi ikke helt innover oss hva klimakrisa i verden kommer til å bety. Betyr allerede veldig mye for folk i det globale sør, og de fattigste rammes hardest. Det er faktum. Men om noen tiår, når dette her er enda verre, store områder er ubeboelige, da får vi også et problem, fordi hele vår verdensorden og Norge som en del av en globalisert verden kommer til å bli påvirket av disse tingene. Og nettopp derfor så er det veldig i vår interesse å gjøre det, og gjøre det nå. Og 2030, det er ikke et tall som vi på en måte bare har funnet på. Vitenskapen sier at her er det noen terskler. Vi er nødt til å gjøre det nå, for at vi skal ha noen sjans til å også nå mot det nullutslippssamfunnet vi må ha
i 2050. Rasmus, du vil kommentere? Ja, jeg vil bare understreke det du sier, fordi vi har jo en, vi er veldig glad i å diskutere norske skattesatser og norsk ditt og norsk datt i en global situasjon som er ekstremt alvorlig. Vi har ikke kontroll på den globale oppvarmingen. Den fyker av gårde i en helt feil retning og med en helt uhyggelig fart. Jeg snakket for kort tid siden med en kollega der som har jobbet mange år i KN og kommet tilbake fra Somalia. Han sa at det var det uhyggeligste han hadde opplevd i hele sin karriere, for det var helt stille. Folk sitter inne i hyttene sine og venter på å få hjelp eller å sulte hjelp i det landet. Og det er den situasjonen som nå holder på å oppstå store deler av Afrikas horn, og kommer til å oppstå mange andre steder. Og nå kommer El Niño, altså overflatevannet i Stillehavet blir varmt, og det fører til varmebølger over hele verden, sånn at vi står overfor sånn stor fare for at vi står overfor en sommer og en valgkamp, hvor det kommer bokstavlig talt brennende nyheter fra store deler av verden om hvordan klimautviklingen skjer etter en periode hvor det liksom ikke har vært så mye fordi det har vært linja og litt rolig temperaturutvikling. Så det er jo det perspektivet vi må holde liv i denne veldig norske debatten om veldig mange penger. Kari? Ja, og så er jeg jo enig i det, og så er det jo nettopp alle de mange pengene vi må diskutere liksom bruken av, tenker jeg, i et sånt perspektiv. Og det nå behandler Finanskomiteen oljefondsmeldingen. Og der vil jeg egentlig si at det gjennom de siste 10 årene har skjedd ganske store ting når man tenker på liksom ansvarlig forvaltning og klima. Man åpner for investeringer i unotert infrastruktur i fornybar energi, foreløpig først og fremst i Europa. Det å utvide det, tenker jeg, det i en større perspektiv, det mener jeg vil være klokt, selv om det er ikke uproblematisk. Altså det at liksom en stat går inn og investerer i fornybar prosjekter i andre land, det har vi jo aktuelle eksempler på at det også kan bære galt fatt, så ikke sant? Det må gjøres på en god måte. Men også, ikke sant, oljefondet har jo et slags nullutslippsmål, men det er ikke godt nok. Det må strammes inn, tydeliggjøres. Selskapene vi investerte i dag, og dem er jo en sånn tverrsnitt av verden, ikke sant? De styrer mot en oppvarming, global oppvarming på 2,4 grader. Det er katastrofal høy oppvarming i realiteten, altså konsekvensene er dødelige av det. Og jeg er ikke overbevist om at den strategien som Norges Bank har lagt seg på nå, der man liksom prøver å nudge litt da, på veien, kommer til raskt nok å endre hvordan de selskapene opererer og agerer. Og det betyr ikke at vi trenger å liksom tenke at det skal være et aktivistisk fond. Men det er noe med at det som er langsiktig, mest bærekraftig også for norske statsfinanser, er at vi klarer å nå klimamålene. Liksom. Det er liksom mye lite penger å tjene i en nedlagt verden også. Så det er noe det ene, å liksom stramme ytterligere til på hvilke forventninger vi har til oljefondet. Så er det bistandsmidlene, tenker jeg. Nå har vi dramatisk høy BNP i Norge på grunn av akkurat det vi diskuterer nå. Det er en annen side av det superprofitten og det paradokset. Da blir det liksom vanskeligere å nå 1% på bistand. Og så skyver regjeringen, nå er ikke dem her til å forsvare seg selv, liksom, men da skyver dem det foran seg og sier sånn, ja, men da blir det vanskeligere for å nå prosenten og sånn, fordi at vi har så høy inntjening. Nettopp derfor må vi gjøre det nå. På grunn av den superprofitten, og det handler jo om den ekstremt dramatiske konsekvenssituasjonen som er i verden, og som forsterkes av krigen i Ukraina. Det henger jo sammen. Matvareprisene går opp, drivstoffprisene går opp, energipriser for øvrig. Det gjør jo også at matvaresituasjonen for eksempel blir enda mer alvorlig. Så det å øke pengene nå internasjonalt, og å øke Norges bidrag til klimatiltak og klimaforebygging, tilpasning, det bør Norge gjøre. Mm. Det er det først deg, Naya, og så er det deg, Mahmoud. Og for å legge til på det, klimatiltak, utslippskutt, klimatilpasning trenger vi, men vi må også faktisk, mener jeg, betale for de skadene og ødeleggelsene som klimaendringene har forårsaket. Og det handler om at det er vi som har bidratt til å skape de. Og nå på forrige klimatoppmøte i Egypt, hvor jeg var, så ble Norge og resten av verden er enige om å styrke innsatsen for det som heter tap og skade, altså ødeleggelser på grunn av klimaendringene som ikke vi klarer å unngå, ikke klarer å tilpasse oss til.
Og det er et momentum for dette her nå. Det skal være et klimafinansieringstoppmøte i Paris, som Macron er invitert til. Det skal være klimatoppmøte i New York i september, og COP28 i Dubai, som jo er interessant. Men uansett, det er et momentum for dette nå. Men vi trenger lederskap, og vi trenger politisk vilje. Og hvis ikke Norge, hvem skal gjøre det da? Med de pengene, med den stillingen vi har i verden, som vi hørte tidligere. Den er vi nødt til å bruke nå. Marmo, du skal få lov til å svare etterpå på dette utspillet om oljefondet som Kari kom med, men kommentar til det som Naya sier nå. Nei, det er interessant. Du nevner at jeg har faktisk bodd i Egypt, og har litt kjennskap til det egyptiske skattesystemet, som er ganske interessant. Der blant annet en Porsche Cayenne V8-motor har lavere skattesats enn en Nissan Primera, for eksempel. Så det er som, nå tar jeg ytterpunktet, men litt av utfordringen tror jeg også ligger i at vi må bidra til å bygge opp systemer, i disse, ikke bare gi penger, men bygge opp institusjoner som klarer å motivere til en mer klimavennlig hverdag. Nå har jeg bodd i Egypt og Afghanistan og litt av hvert og sett disse tingene. Jeg tror vi snakker veldig mye om penger, men vi snakker ikke om den kunnskapen vi kan bidra med til å bygge opp troverdige og bærekraftige institusjoner som kan bidra til at disse landene blir også mer bærekraftig over tid. Og en av de største utfordringene vi ser i den delen av verden der dette er et betydelig tema, er nettopp det å hjelpe folk ut av fattigdom. Og det må energi til, fornybar energi, så de kan på settvis komme seg opp og få arbeidsplasser. Det er liksom en av de tingene som kommuniseres alle, men som bringer meg over til ditt poeng, dette med altså oljefondets investeringer. Jeg synes jo i høringen vi hadde her om dagen i Stortinget, så virker det for meg som oljefondet, fondsledelsen i hvert fall, tenker i riktig retning. Og de har jo jeg satt og leste på notatet i går, skrev mine merknader som saksordfører i saken, og ser at de ønsker også å legge til rette for bedre kontrollmekanismer for oss som er såkalte eiere. Og det gleder meg til å se, for det vil også sette oss i stand til å følge opp nettopp de tingene vi snakker om, legge til rette for energiutvikling, unotert infrastruktur, hva det måtte være, for å kunne nettopp legge til rette for rene arbeidsplasser, så folk kommer seg ut av fattigdom og har evne til å absorbere de klimatiltakene vi på sett og vis ønsker å ha. Du nevner at oljefondets ledelse tenker i riktig retning, og vi vet jo også at de kommuniserer i riktig retning. Men er det godt nok i praktisk politikk? Ja, spørsmålet er hva som er godt nok. Ja, om investeringene bidrar til å kutte utslipp og få den energiomstillingen man trenger. Det er nå har jeg ikke sett på alle investeringene, men jeg tror nok, basert på det mandatet de har, med de rammebetingelsene vi har gitt dem, så er det nok innenfor, for de beveger seg. Altså, vi må huske på at oljefondsforvaltningen vår er ganske godt kontrollert innenfor de rammene de har fått. Men spørsmålet er, om vi klarer, altså det bringer meg, altså det blir litt sånn avansert her. Vi har sagt at vi skal ha en armlengde avstand til forvaltning av oljefondet. Spørsmålet blir også, hvor mye skal vi intervenere i enkeltinvesteringer? Eller skal vi forholde oss til et overordnet nivå? Jeg ser at du rister litt på hodet, så jeg venter egentlig litt på høyre. Og det beskriver, altså de temaene vi diskuterer, det beskrives også i Sverdrup-utvalgets utredning som kom her i januar i år. Der de også beskriver nettopp disse temaene, og dermed også sier at bedre kontroll og gjennomsiktighet er helt avgjørende for å kunne opprettholde troverdigheten til oljefondet. Kari, bar du om ordet, Rasmus? Eller? Ja, Kari først, og så Rasmus. Ja, man må bare, tror jeg, være presis på hva man snakker om hver gang, for sånn, Stortinget har jo en tradisjon for å intervenere på noen konkrete ting, ikke på selskapsnivå, men man sier sånn, vi skal ikke være investert i liksom, atomkraft, eller atomvåpen, mener jeg, vi skal ikke være investert i kull, for eksempel. En del sånne parametre har vi jo satt opp, liksom. Og så må vi også styre i det overordnet. Og i fjor så vedtok Stortinget at oljefondet skal ha et slags sånn, et styre mot at vi skal klare å nå 1,5-gradersmålet. Men målet for oljefondet er ikke godt nok til at oljefondet får lov til å være med i klubben, kan man skal si, internasjonalt, altså Net Zero Alliance, for de som faktisk har et nullutslippsmål for sin portefølje. Og det tenker jeg er liksom bare viktig å ha med seg, at vi er ikke ledende internasjonalt nå på klimamålene for oljefondet. Det synes jeg jo at vi bør strekke oss etter å være. Og så sier jeg ikke at det er enkelt, men igjen da, når man har et sånt der investeringsunderskap
universet med et tversnitt av verden på et vis, så er det enormt mye makt i det, hvis man strekker seg mot at alle de selskapene man har investert i skal kunne jobbe for 1,5-gradersmålet. Rasmus, og her er det mye man kan gjøre fra Stortingets side også, til å ikke gå inn i enkeltaksjer, selvsagt ikke, men lage strammere rammer i retning av nullutslipp. Jeg tror ikke det er noen som argumenterer for at Stortinget skal sitte og styre enkeltinvesteringer, men vi har flere ganger over ganske kanskje så mye som 10 år, i hvert fall 6-7, hatt interessante debatter på Stortinget om det som spørsmålet som på spissen er, skal Statens pensjonsfond utland være et klimapolitisk virkemiddel, eller et utenrikspolitisk virkemiddel. Jeg har hele tiden argumentert for at ja, selvfølgelig skal det være det. Så du investerer ikke mange tusen milliarder kroner i det internasjonale markedet uten at det har en klimaeffekt, uten at det har en god del andre effekter. Spørsmålet er, hvilken vil vi ha? Mens holdningen på Stortinget, i Høyre, Arbeiderpartiet og andre steder, har veldig lenge vært ikke tale om. Dette skal være et investeringsfond som politikerne ikke skal blande seg opp i, og alle disse børsgutta rundt omkring i verden blir så redde hvis de tror at staten er i nærheten av investeringene. Så er jo det som Kari er innom allerede i utgangspunktet helt feil. Vi investerer ikke i slaveri, vi investerer ikke i menneskehandel, vi investerer ikke, der sier vi bare nei, vi er moralistiske, og vi bryr oss ikke om hvor mange penger vi kunne ha tjent på, vi bare gjør det ikke. Så på en måte svaret er allerede gitt, men i klimasammenheng så har man liksom strittet veldig imot å medgi at dette bør være et virkemiddel. Vi mener at det bør være et virkemiddel. Vi bør sette klare mål for at det fondet skal bidra til en riktig klimautvikling. Det er jo finansielt ufattelig teit å bruke det fondet til det motsatte. Da kommer verdien av oljefondet til å falle. Hva mener du at man tar kommer til å tape penger? Hvis det fondet bidrar til at verdens klimautvikling fortsetter å gå sånn som det gjør nå, og det er et spørsmål man kan stille, gjør det det? De prøver jo å unngå det, men det er jo satt på spissen. Så er dette, oljefondet er Norges uten sammenligning største potensielle, i hvert fall, utenrikspolitiske virkemiddel. Det er liksom mye mer og tyngre og sterkere enn noe som helst annet. Og jeg mener vi må gå mye dypere i debatten om hva er det vi har lyst til å bruke det til. Og så er det noen realiteter om hvordan investeringer og sånn foregår, som alle vil forholde seg til. Men det å ha klarere politisk mål med et så gigantisk virkemiddel, det synes jeg må være en selvfølge. Og vi beveger oss helt opplagt i riktig retning i denne debatten. Men jeg tror ikke det går fort nok. Kanskje du skal gå om 5 minutter. Så nå har jeg 2 spørsmål til deg før du går, så fortsetter vi andre. Den godeste tidligere Statoil-sjefen Harald Norvik og tidligere sjef i Statnett Auke Lundt med fler skrev i DN i fjor at det er tid for oljefondet 2.0, et nytt fond i klimaets tjeneste. Vi bør anse oljefondet som fulltegnet. Fremtidig superprofitt fra olje og gass bør settes i arbeid for klima, i et fond for klimatiltak i andre land som ikke klarer å nå Paris-målene på egen hånd. I dag med de 14 000 milliardene kronene på oljefondet, er det fullt nok? Når pengene brukes i klimaets tjeneste, kanskje hvis man outsourcer det til et eget fond, sånn at man slapper uro av de som er redde for alt for mye politikk i fondet? Ja. Nei, altså jeg mener jo at hvis det betyr at vi skal la liksom oljefondet sånn som det er i dag seile sin egen sjø, så er jeg jo uenig i det, ikke sant? Altså det er kjempeviktig å fortsette å oppdatere det rammeverket rundt det, oppdatere det i tråd med klimamålene, også fordi at vi skal ikke bare investere i fornybar energi og klimatiltak, vi må også passe på at alle de andre store selskapene, være seg det Coca-Cola eller Nike, driver liksom så bærekraftig som overhovedet mulig og dytte. Og Norge er SPU, en så stor investor. I det nå holdt jeg på å gjøre en katastrofal feil her. SPU er en så stor investor i det at det faktisk har noe å si da. Hva SPU mener, NB mener i selskapsdialogen der, det bør utnyttes. Ikke sant? Det er viktig, tenker jeg. Og derfor så må vi liksom oppdatere rammeverket, så skal
man fremover kanskje utreder en ny referanseindeks for oljefondet. Mm. Det ligger en liksom, hentydning til det i Sverdrup-utvalget. Jeg tror at liksom, debatten er i ferd med å modnes i den retningen. Og man skal nedskalere fra 9000 selskaper til 6000 selskaper. Hvilke selskaper kommer til å gå ut da? Nå er jo det mest geografisk, egentlig, forstanden. At man går ut av en del mer sånn usikre markeder, gitt den nye geopolitiske situasjonen. Men det vil også bety at man øker eierandelen i de selskapene man blir igjen, og det blir, tror jeg, mer håndterbart også. Og det tror jeg også er bra, for når du har investert i 9000 selskaper, så kan du ta deg F på at ganske mange av dem ikke er bra. Det får mer transparens med færre selskaper, og også høyere eierandel som gir et større potensial for påvirkning. Det er det ene. Det andre er at sånn, jeg er usikker på om vi skal lage et nytt oljefond, eller om vi skal bruke de i strukturene vi har i dag. Vi har Nordfund, vi har liksom andre type, vi har andre type klimafinansiering gjennom bistand som Norge bidrar med. Og jeg, igjen da, jeg synes det er jeg synes det er verdt å gå grundig inn i diskusjonen hvordan Norge finansielt skal bidra til klimaomstillingen, hvis du ser på infrastruktursiden for eksempel. Norge skal være sånn stor og tung investor i fornybarprosjekter internasjonalt, er ikke helt uproblematisk. Vi må passe på at det ikke blir en form for kolonialisme i det, rett og slett. Og derfor så tror jeg at jeg bruker del av de strukturerne som finnes, bruker FN, bruker Nordfund, er klokt framfor å tenke ny struktur, da. Jeg ser på klokka at du straks må gå, men du har fått siste spørsmål. Ja, ja. Lars Henrik Paarup Mikkelsen fremma noen forslag til hvordan man kunne gjøre dette videre med superprofitten. Hva tenker du om de? Nei, jeg synes at de er verdt å fortsette å diskutere, fordi altså, vi har jo hatt andre forslag som har vært inne på tidligere i debatten, så nå får vi liksom se nærmere på de, tenker jeg. Og det som kanskje er aller viktigst er at vi ikke tenker at vi er ferdige nå. Så nå hadde vi liksom Nansen-pakka, og så vedtok vi det, og da kan vi liksom gå videre og klappe oss på skuldre og være fornøyd. Det er vi ikke. Og både situasjonen i Ukraina ser ut til å bli langvarig, og uansett så får det langvarige ringvirkninger og konsekvenser, og klimakrisen er akutt. Så dette må bare opprettholdes som en debatt, tenker jeg. Takk skal du ha. Så er det Rasmus sin tur, og så skal vi gå over på vi oss ut i hele verden før vi går fra hverandre i dag. Rasmus, du skulle kommentere. Ja, det er mulig jeg tar et skritt ut i verden. Da kan du bare gjøre det. Ja, sånn, fordi det vi jo også må se på, det er jo hvordan er det vi skaffer penger til dette oljefondet. Fondet er fint, vi investerer slik og sånn, men vi bygger det opp ved en viss virksomhet. Og det er interessant når Mahmoud Farman her nevner Equinors aktivitet i Brasil, som jeg har vært og besøkt. De investerer i solpark nord i Brasil, og fornybare utviklingen går i rasende fart i Brasil. Det er kjempespennende. Men det Equinor først og fremst gjør i Brasil, er å bygge opp oljevirksomheten i Brasil, som er stor og som vokser raskt. Det er det de investerer i, det er det de har tenkt å tjene mye penger i. Og det interessante med det er at da bygger de altså opp en aktivitet som er stikk i strid med det som er den norske historien om hvorfor vi skal fortsette å drive med olje- og gassvirksomhet, nemlig at vi er så grønne og snille at vi skal være de siste, og så skal alle andre holde opp å drive med olje og gass. I Brasil sier de overraskende nok noe annet. De sier det er vi som skal fortsette å drive med olje og gass, fordi vi har ikke tjent noe på det hittil, det er ikke vi som har ødelagt klima, vi trenger disse penger, Norge kan holde opp. Statoil eller Equinor er begge steder, og investerer i begge deler. Her hjemme er vi veldig glad i å fremstille Equinor og den måten Equinor skaffer penger på som veldig grønn og veldig forbilledlig. De fleste andre steder så er den virksomheten vesentlig mindre grønn og vesentlig mindre forbilledlig, og det er den som genererer penger, eller i hvert fall presumptivt genererer penger til oljefondet. Nå burde Equinor ha vært der, sånn at de kunne ha forsvart seg litt. De kunne ha bekreftet det. De kunne ha bekreftet. Så er det deg. Så er det deg. Det var meg, ja. Jeg må, Kari Elisabeth sa vel det meste jeg hadde tenkt å si om de innledende tingene. Jeg tror spørsmålet blir, når vi skal komme tilbake til de poengene til Kari Elisabeth, altså, skal vi påvirke gjennom eierskap, eller påvirke gjennom salg av, altså selge oss ut av selskaper?
oljefondet fører dialog med de selskapene de eier, basert på de parametrene de har satt opp og påvirker de. Jeg tror nok dialog er bedre, og så er jeg helt enig i at nedsalg, altså redusere mengden selskaper vi eier, altså oljefondet eier, er helt sentralt for å kunne følge opp. Så er det dette med om vi skal ha nye strukturer. Jeg tror nok vi skal være veldig forsiktige med å opprette nye fondstrukturer, som tilbake til at oljefondet er det best forvalta statseide fondet i verden. Gode forvaltere gir avkastning selv om det måtte gå nedover. De konkurrerer godt med referanseindeksene som er satt opp. Det fungerer godt. Og så har vi Norfund, som Kari Elisabeth var inne på, som har et mandat til å investere i utviklingsland av diverse valør. Det har heller ikke vært uproblematisk, det må jo også sies, for de må gå gjennom equity fund, altså private fond av diverse lag, som eies er etablert på skatteparadis. Det har ikke vært helt problemfritt for dem det heller. Så er vi inne på dette, jeg skal ikke forsvare Equinor på noen som helst måte, men det blir jo litt undig, Rasmus Hansson, om man skal begrense et selskap, altså Equinors mulighet til å bidra til olje- og gassutvikling i land som ønsker det selv. Det vil være litt undig. Og når vi da snakker om den norske olje- og gassvirksomheten, så er det slik at, som man var inne på her tidligere, den norske gassen er det som holder Europa i gang nå. Så vil det nok kanskje etter hvert gå sin vei og forsvinne og bli redusert, men det er ingen som tilsier at det kommer til å skje med det første. Derfor så er vi helt avhengige av å bidra, mener jeg, det er helt avgjørende at vi bidrar, for gassen erstatter køl. Og hvis man ser på CO2-koeffisientene, så har jo gass betydelig lavere CO2-koeffisient enn køl. Så kan vi gå over til sol og vind, men skal vi ha industriell produksjon i Europa, så er vi avhengig av å ha stabil energitilførsel. Det vil si at sol og vind må omsettes, lagres i en eller annen form for lagringsmedium og brukes deretter. Du kan kombinere sol og vind med den teknologien som blant annet Hydrogen Pro bruker, som der er elektrolyse som kan slås av og på, og så videre. Men det betyr ikke at gassen mister sin verdi, og da er spørsmålet, skal Europa være avhengig av russisk, saudiarabisk og iransk gass, eller skal de kunne lene seg på norsk gass? Vi går videre fra det temaet, for nå har jo EU selv sagt at i 2049 så skal de ikke ha mer gass. Men da er det deg... Men det fordrer jo en del andre ting da. Ja, men det er i hvert fall det som er sagt. Men ja. Naja Møretrø, du sitter jo i dette ekspertutvalget for nye kilder til klimafinansiering. Og det ble jo satt ned da rundt juletider. Mm. Og da hadde man jo hatt en veldig lang diskusjon i Norge om det, eller ikke lang, men hatt en diskusjon i Norge rundt både superprofitt og hvordan Norge kan bidra. Mm. Så for oss, og dere har satt ned dette utvalget for, eller dere jobber med å finne ut av hvordan man skal kunne hjelpe rundt om i verden og få nok penger. Nå kan jo ikke du lekke fra dette utvalgsarbeidet, for dere skal jo legge frem deres rapport på mandag, tror jeg. Men sånn generelt så har vi hørt i dag at det finnes jo nok penger og så videre. Gjør det det? Mm. Ja, kanskje i Europa, men hvordan ser det ut ellers i verden? Ja, altså på en måte... For å lekke litt vagt, så ser vi på både hvordan vi kan bruke de pengene vi har, ja. Men også det å, mandatet vårt er å se på hvordan man kan generere mer penger via samarbeid og innovative kilder til klimafinansiering. Og som Kari Elisabeth var inne på, dette her med windfall tax, det at man er nødt til å tenke forurenser betaler, disse store oljeselskapene har hatt en enorm profitt. Hvem skal betale for de skadene som skjer på grunn av klimaendringene? Hvem skal betale for omstillingen? Her må vi gjøre sånn at alle strømmene og finansstrømmene jobber sammen mot den fremtiden vi vil ha, og den, liksom det vi er blitt enige om. Parisavtalen, bærekraftsmålene, det må på en måte jobbe i samme retning da. Og da kommer det både kanskje noen nye strukturer, men også benytte oss av det som finnes. Rasmus? Jeg lurer på om jeg har en vag saltvannslekkasje i den gamle dieselmotoren i seilbåten min, så det er det jeg er mest opptatt av for tiden. Men, tror jeg ikke på. Men også en kjapp kommentar liksom, til noe du også var innom. Sånn, vi er ikke nødvendigvis tilhengere av å opprette en masse nye strukturer når vi altså snakker om ideen, fond eller noe tilsvarende for å håndtere den norske krigsprofitten. Der har vi stor respekt for det som allerede finnes. Og så er vi åpne. Det er et veldig faglig spørsmål.
Men for å fortsette diskusjonen om hvordan vi skaffer, eller hvordan vi genererer penger til oljefondet, så er det nøyaktig den samme diskusjonen som hvordan vi investerer oljefondets penger. Altså, hva er det vi investerer i for å generere overskudd til oljefondet? Og da investerer vi altså i at flest mulig land i verden blir oljeland. Det gjør vi gjennom statens selskap, så tjener vi penger gjennom det til oljefondet, som vi kanskje skal gjøre til et klimafond. Vi behøver ikke å gjøre de investeringene. Det vil ikke si at vi skal blande oss opp i hvorvidt Brasil skal bli et oljeland eller ikke. Det synes jeg vi skal la dem bestemme selv, og så burde vi muligens ta med i aftenbønnen sin at de velger noe annet, eller aftenbønnen vår at vi velger noe annet. Spørsmålet er, skal vi investere i å pushe det? Det gjør vi i dag gjennom oljeselskapet vårt, og det gjør vi for å generere penger til oljefondet. Og det må være en del av diskusjonen, for det er nemlig akkurat den samme diskusjonen som diskusjonen om hva vi investerer internt i oljefondet, hvor vi, da jeg begynte på Stortinget i forrige periode, investerte oljefondet i kull, og så klarte vi i løpet av den perioden å få en politisk beslutning om at oljefondet skulle trekke seg ut av kull. Det er selvfølgelig da et spørsmål om når olje kommer og når gass kommer. Fordi til og med gass slipper ut CO2, som er et problem. Jeg vil bare tilbake til deg, for du har jo jobbet nå veldig intenst de siste ukene og månedene med dette ekspertutvalget. Og når du da, du snakker om kanskje man kan bygge opp nye strukturer og så videre og så videre. En utfordring er jo, hvis du ser til Afrika for eksempel, så har investeringen i solenergi gått ned der på bekostning av investeringer i solenergi mange andre steder i verden. Fordi at man er usikker på investeringen sin, det er mer gunstig å investere i USA nå, som det er kommet subsidier og så videre der. Hva kan man gjøre i forhold til Afrika, som kanskje er det kontinentet som sliter mest med å tiltrekke seg denne kapitalen til fornybar? Da må jeg si kom på rapportlansering, for det kommer vi til å si noe om ja. På mandag klokka 10 på Litteraturhuset. Men sånn, grunnleggende så handler det om å se hvordan kan vi bruke norske midler til å sette i gang private investeringer. Og så tenker jeg det er veldig viktig å se på hvordan disse pengene blir brukt. Hva tenker du, hvilke penger overskuddet da, eller hvordan investeringen i oljefondet blir gjort? Nei, investeringer i oljefondet, de investeringene Norge eventuelt setter i gang. Altså, jeg er opptatt av at vi kan gå fra en grå urettferdig verden til en grønn urettferdig verden. Men det er ikke der vi vil, og det er ikke der vi har forpliktet oss. Vi vil ha en grønn og bærekraftig og rettferdig verden, der alle kan leve gode liv. Jeg skjønner veldig godt at vi sitter litt fast når man tenker, sånn som blant annet du gjør og andre litt konservative gjør, og det er ikke bare Høyre. Vi sitter i den situasjonen vi gjør nå, vi må selge gass, fordi vi må erstatte russisk gass. Tenk om vi kunne tenkt på dette her litt før, sånn at vi kunne forsyne Europa med grønn energi i stedet for. Så det er litt sånn, vi fortsetter med de strukturerne, de ikke bærekraftige strukturen vi har, fordi at det er det vi har fra før, på en måte. Så vi er jo nødt til å bruke denne muligheten, vi er nødt til å gjøre det nå, og endre disse banene mot en bærekraftig verden, og det gjør man ikke med å fortsette med status quo. Et minutt til deg, og så et minutt til Rasmus, og så avslutter jeg med Naja. Bare for å ta siste poeng, altså det er ingen former for energi som er konfliktfritt. Jeg bor i Telemark, det å bygge vann er problematisk, det å bygge vind er problematisk, vind til havs er problematisk, så alt har sine konflikter. Spørsmålet er hvilke konflikter man skal ta, og hvor lang tid man skal stå i disse konfliktene før man kommer i mål. Det er liksom litt en del av det. Vi har vært innom en del interessante temaer her. Det som kanskje er aller viktigst, i hvert fall for meg som sitter i finanskomiteen påpeker, er når vi snakker om oljefondet, er oljefondets uavhengighet fra politisk styring. Vi gir retningslinjer, vi skal ha en armlengdes avstand. Oljefondet er ikke et utenrikspolitisk virkemiddel og skal heller ikke være det. Litt av utfordringen med en gang det blir et utenrikspolitisk virkemiddel, så kan vi risikere det britene opplevde for 100 år siden, er at midlene blir konfiskert eller pålagt solgt.
Det er litt av perspektivet. Men dette har vel oljefondet vært veldig gode til å håndtere? Hva tenker du? Ja. Litt av grunnen til jeg nevner det her, fordi Rasmus berører disse temaene i sine innlegg, og de problematiske sidene skal ikke undervurderes. Som jeg sier, hvis de av dere som er interessert, les Sverdrup-utvalgets rapport. 211 sider, der skriver vi veldig mye om det. Kort, Rasmus. Ja, det er jo utvilsomt en problemstilling, og så er det samtidig sånn at det er akkurat den retningen vi beveger oss. For det første, det ligger masse politiske føringer og moralske føringer på oljefondet for lengst. Spørsmålet er det sånn at det å si nei til barnearbeid og menneskehandel er greit for internasjonale børser, men det å stille klimakrav ikke er det? Jeg tviler. Sånn at den diskusjonen er vi midt oppi, og der går bevegelsen heldigvis i riktig retning. Og så tilbake til det som er utgangspunktet i diskusjonen, og så forslaget til Klimastiftelsen om en type fond eller avsetning eller mekanismer som tar i bruk den eksepsjonelle superprofitten på det norske gassalget til Europa. Det er jo en debatt som markerer et nytt skritt i måten vi utvikler tenkinga om hvordan vi bruker midler fra som er generert på olje- og gassalg. Det er politisk nytenking, det er strategisk nytenking, det er markedsmessig nytenking. Og hvis, og jeg vil nok si når vi gjør det, for vi kommer til å være i en situasjon hvor vi blir nødt til å sette av mye mer av disse midlene, så kommer det til å generere selvfølgelig masse problemer, masse uløste ting, men det kommer også til å generere en haug med løsninger som vi ikke ser i dag, fordi vi tar det skrittet og sender en masse signaler som vil være veldig, veldig konstruktive. Så jeg synes det er veldig bra at Klimastiftelsen har bygd opp under dette forslaget. Jeg tenker at det er en debatt vi må bare sette fullt trykk på, og det kommer nok dere til å gjøre i Changemaker også. Mm. Og så er det jo kommet mange interessante problemstillinger her i dag, som vi kan ha nye klimafokuser om. Kort til slutt med deg, det er et par spørsmål fra de som har sett på. Hvorfor ikke heller bruke superprofitten til grønt skifte i fattige land, for eksempel Afrika? Mm. Det har vi for så vidt vært inne på, men du kan få snakke om det nå kort til slutt. Ja. Fordi at dette er nesten opp tema for neste klimafrokost vi skal ha 1. juni. Mm. Så en kommentar fra deg. Ja. Vi er nødt til å se på hvor er behovet størst? Hvordan kan vi akselerere det grønne skiftet globalt? For det er det vi snakker om. Vi er ikke Norge isolert, Europa isolert. Vi er en felles klode. Så er jeg helt enig med spørsmålet at vi er nødt til å bruke superprofitten der det trengs mest. Hvordan det fordeler seg noe til Europa og noe mest i utviklingsland, mener jeg, så er det bra. Det vi trenger nå er politisk vilje. Og kanskje kriseforståelse, da? Ja, virkelig kriseforståelse. Og så vil jeg gjerne avslutte med å trekke det litt ut. Vi har i Parisavtalen blitt enige om at vi har et felles, men differensiert ansvar basert på hvilke muligheter hvert land har å bidra. Det at vi har tjent oss rike på olja, det gjør at vi har et stort ansvar. Men nå kan vi også fokusere på de mulighetene disse inntektene gir oss, og den rollen, den må vi ta. Den muligheten har vi. Og det tror jeg kan virkelig være med å gjøre noe for verden, men det er også i Norges egen interesse. Neste klimafrokost skal handle om solenergirevolusjonen, og da med særlig blikk på Afrika. Hvorfor henger ikke de med i denne? Hvordan ser solenergirevolusjonen ut ellers i verden? Hvordan kan man bidra til å løse de utfordringene som Afrika står overfor, når ikke de får de investeringene de trenger for å få sin fornybare, rettmessige energi? Da er det bare å si tusen takk for i dag. Det er mange ting som dere alle kunne ha kommentert gjentatte ganger. Vi får ha det på blokka til neste gang. Og så får vi si også takk til alle de andre innlederne her. Så får vi si takk til Kavlifondet som støtter oss, sånn at vi kan fortsette med dette fremover. Tusen takk for i dag, og dere som har meldt dere på, dere får opptak av denne sendingen, og de presentasjonene som er holdt, de får alle på mail. Så takk for i dag.